Helt perfekte og vindstille og stekende sol, så det blir I hvert fall varmt for de første som går ut her I dag. Og her har vi jo stadion, og det jo helt optimalt. Og her har vi litt på innskyttinga med Johannes Tingnesbø. Skjøt en litt sånn dårlig serie I starten her, men etter hvert så kom han veldig bra inn, og jeg jo veldig spent på hva Johannes kan få til her I dag. Da. Mannen med absolutt størst langrennskapasitet. Her ser vi serien, det jo en, to skudd litt ut høyre. Den siste, den med de mørkeste ringa rundt, den jo helt perfekt, og det viser jo at han godt inne. Og her har vi Sturla inne og, på innskytting, og han skyter jo veldig tett og fint. Det har han I grunn alltid gjort, så det ufattelig stabil. En av verdens beste liggende skyttere. En av de raskeste, legger merke til hvor flotte ladegrep han har. Kunst, veldig sånn flott gjennomføring. Og her har vi da serien hans, og den jo helt suveren. Tre serier, alldeles perfekt. Har skudd et knepp, virket meget konsentrert, skjøtt to stående serier, og det var også veldig bra. Det godt å høre. Ola Emil Hegle Svensen har kommet inn I studio. En av få nordmenn som har vunnet 20 kilometer I VM, Østersund 2008. Men sist vi vant verdensmesterskap I normaldistanse på herresiden, Emil, vi må tilbake til 2011, Tarjei Bø, selv om Johannes Tingnesbø da tok OL-gull I Pyeongchang I 2018. Hvorfor det så vanskelig å vinne en normaldistanse? Nei, det jo kanskje den øvelsen som vi nordmenn har slitt mest med, fordi vi tradisjonelt har hatt veldig gode langrennsløpere, altså vi har gått fort, og så har det blitt litt bomskudd her og der, men noen av oss har klart det også. Du lyktes både I VM og OL og flere ganger I verdenscupen, 8 ganger I verdenscupen. Hvorfor var du så god på normaldistanse? Jeg vet ikke, jeg likte jo det lange løpet, passet meg bra sånn fysisk. Jeg var egentlig enda bedre på jo lenger løpet man var, så det passet meg bra sånn fysisk, et langt sliteløp sånn sett. Og så likte jeg det med 4 skytinger, likte å jobbe over tid, og likte mentale presse på en måte som man må stå I. Så det var en øvelse som jeg synes var gøy å gå. De norske herrene I Pokljuka har ikke helt fått det til som vi hadde håpet på. Det bare en bronse individuelt til Johannes Tingnesbø så langt. Hva tror du vi kan forvente av de 4 norske på start I dag? Nei, nå tror jeg vi får en revansje snart. Det blir ofte et litt sånn skille når du kommer inn I uke 2 I et mesterskap. Og I hvert fall hvis det har gått litt dårlig de første helga, eller første uka, så nå tipper jeg at gutta har hatt litt sånn samling I bånd her faktisk, og kommer tilbake med og har gjort seg klar. Hva mener du med samling I bånd? Ja, altså, det ikke noe krise. Mm. Altså, alle utøverne I form. Det har manglet bittelitt. Og jeg tror at de har hatt litt møteaktivitet, sett litt på hva vi kan gjøre bedre. Og så rett og slett gitt det bra å kunne samles litt, prate om hva de har troet på, hvilke erfaringer de har gjort første helga, og så gi gass imot uke 2. Vi har en onkelduell I studio her I dag. Hvem har du mest troet på I dag? Nei, Harald Tingnes har jo 2 kort å spille på, da, så han bør jo ha muligheten. Men det klart, Sturla jo egentlig vårt beste kort I dag I Norge. Første og andre plass på de 2 normalprogrammene hittil I sesongen jo vanvittig bra. Mm. Takk skal du ha, Emil. Norge stiller med et sterkt lag på start I Pokljuka I dag. På 20 kilometer så må du ha 19 eller 20 treff, og da har du lagt rammene da, for prestasjonen din, og da, det jo tøft. Jeg synes det vanskeligste med en normal distanse at det er et såpass langt løp, og man må liksom være skjerpet hele veien, og det fort gjort at tanker og fokuset glipper vekk litt, og da kan man plutselig tape veldig mye sekunder I både løypa og på standplass. Du må ha energi I haudet på de 2 siste skytingene. Og det I kombinasjon med, hvis man har skutt fullt tidlig, så det jo forventningspress som bygger seg opp. Hvis du virkelig har lyst til å treffe og gjøre jobben, så blir du virkelig belønnet for det. Fordi en bom, det ett minutt tillegg, og da lønner det seg å ta det ekstra sekunder på standplass for å treffe den blinken. Jeg veldig klar.
Nei, man må bare prøve å sikte midt I. Det det eneste som jeg skal tenke på I dag. Nei, det gøy å være favoritt. Jeg har jo gjort det bra tidligere I normal, men nå det VM. Og... Ja, det humøret mitt, den som solen, den, den bra. Så jeg gleder meg veldig til å gå I dag. Sendingen fra VM Skiskyting sponses av Ris Bilglass, skifte og reparasjon av bilglass. Hørmann, industri- og garasjeporter. Og rørleggekjeden VB. Her vakre Pokljuka I Slovenia, og her den klassiske øvelsen, 20 kilometer. Det normalprogram, som det heter fra gamle dager, med 20 skudd og 1 minutt I tillegg per bom. Og det så brutalt, og det så intenst, og så spennende. Og vi har så lyst til at dette blir en minst like spennende konkurranse som den vi fikk se I går, da kvinnene gikk sitt normalprogram. Det var jo helt eventyrlig, rett og slett. Så her det bare å legge bort alle andre planer for ettermiddagen, egentlig. Vi ser startlista, og vi ser at Norge har et veldig sterkt lag som har også gjort det bra på denne distansen I år, for det jo Sturla Holm Lægreid som leder køppen, normalprogramkøppen, og Holm Lægreid, han kan sikre seg den I dag, for dette det siste rennet. Og det egentlig sånn at han ligger veldig godt an, for han har en første og en andre plass. Et renn skal strykes, så det vil si at Loginov må bli nummer to eller nummer en for å vinne, mens Johannes Stignes Bø, han må vinne for å komme likt med Sturla Holm Lægreid. Lægreid har en første og en andre plass, og det jo knapt mulig å gjøre det bedre. Men det først og fremst VM-gullet. Dette handler om den klassiske distansen I skiskyting. Den som Olav Jore ble den første nordmann til å vinne I 1965. Og så har Norge vunnet med litt ujevne mellomrom, får vi si. Det var seier året etter I 66, så ble det et gull på 70-tallet. I Hoffilsen I 78, Ola Lunde. Ja, Odd Lirus vant jo første finkaliber-VM der. Erik Valfoss fikk med seg et gull I 1989. Halvar Hanevold I 2003. Emil Hegle Svensen I 2008. Bjørndalen fikk også med seg et gull på den distansen I Pyeongchang I 2009. Og så det Tarjei Bø som vår siste norske vinner I 2011 I VM. Det ikke så lett for de norske å vinne denne distansen. Vi får se hvordan det går nå. Her står mannen som skal starte det hele. Og han kommer fra Kanada og heter Kristin Gau. Og Kristin Gau, han har en 17. Plass herfra på sprint som ganske så bra. Da skjøt han helt feilfritt. Det må han gjøre, og her også skal han være høyt oppe. Som vanlig når det normalprogram så vil det være flere I favorittsjiktet, for det sånn at mange kan ha forventningene dersom de skyter 20 treff til at de får en god plassering, og derfor det mange som har dette som sin viktigste dag også. Tenk for eksempel på veteraner som Simon Eder og hjemmehåpet Jakob Fakola. De må jo virkelig ha tenkt på denne dagen lenge, lenge, lenge. Ja, helt klart. Dette dagen de kan ha sjans på en medalje med 20 treff. Så har de en mulighet hvis de beste får et minutt. Fak var jo solid her rett før VM, men har ikke vist noe voldsomt for nå. Eder jo verdens beste skytter per nå. Vi hører med ekspertisen hvordan det med forholdene I løypa, for det spennende tema I dag. Jeg står her med den norske smøresjefen, og han har vært her ute I mange timer allerede. Tobias, I sted sa du at det var vanskelige smørforhold. Hva tenker du nå? Enda vanskeligere. Det enda varmere enn vi hadde trodd, så nå, akkurat nå så det begynt å skjerpe på liksom, noen steder I løypa, så det blir veldig raskt noen steder, og så det kjempesug andre steder. Da. Så akkurat sånn solbakker akkurat nå, så det kjempedårlig glir. Og i skogen, der hvor det har vært litt skygge nå I et kvarter 20 minutter, men sol tidligere I dag, der begynner det å bli veldig god glir. Så løperne kommer til å få en sånn berg- og dalbane rundt løypa, og det kommer til å bli slitsomt å gå I dag, tror jeg. Tise det, jeg vet Liv Grete har vært ute og gått løypa også, og rapportert om lugging både her og der, så det utfordrende forhold. Og så får vi se hvordan det blir med sola utover, og hvordan glien blir når den etter hvert går ned bak åskammen her. Noen av, eller flere av favorittene starter veldig tidlig I dag.
Tarjei Bø først ut av de norske. Han har start nummer 7, men først ut av de franske altså mannen som ja, satte en ny standard for sporten omtrent her sist søndag. Det var et helt et løp av en annen verden det han gjorde på jaktstart, Emilien Jacquelin. Men han må skyte nesten like presist I dag om han skal være I nærheten av et nytt gull. Men han absolutt en av de fremste kandidatene. Han må jo ha masse selvtillit, men tør han å gå på så mye I blinken når han har denne straffen som venter ett minutt I tillegg per bom? Ja, det blir jo spennende å se da. Han har jo lykkes med rask skyting tidligere. Han var jo ned på 1.24 han skjøt på. Det jo helt fantastisk tid på fire serier. Så den burde han legge inn litt mer sikkerhet. Her ser vi den fra løypa da. Det jo ganske flott første delen av det partiet på denne 4 kilometer. Det nesten et slags oppvarmingsparti her før de tøffe partiene begynner. Så det Tarjei Bø. 10 år siden det at han ble verdensmester I antimansisk på denne distansen. Han har vært med lenge, lenge, Tarjei Bø. Men han I bedre form enn på lenge, lenge også. Det blir utrolig interessant å se. Han har ikke vært fornøyd selvfølgelig med åpningen I dette mesterskapet. Tarjei en 9. plass på sprint og en 14. plass på jaktstart. Men lykkes han på skytebanen I dag, så vil han være høyt oppe. Vi sier god tur, og måtte det bli en minnerik dag for Tarjei og familien Bø. Og så vet vi at vi har Jacquelin ute I Frankrike. Kunne hatt 5 på start I dag. For de har jo den regjerende mesteren Martin Fourcade, han som taklet denne distansen så innmari bra. Fjorårets vinner av normaldistansen, Martin Fourcade, han på plass her I Pokljuka. Han bestemte seg jo egentlig for å legge opp etter fjorsesongen, men så har han jo friplass da på den øvelsen her. Martin, where is your defending champion bib? In the pocket, not in the chest, because I'm sure I will not compete, but I have it anyway. But is it tempting to put it on and race here today? Not at all. Not at all, because if I think my shape is not bad, my champion spirit left once I decided to quit biathlon. So I'm sure that there is no chance I could figure well today. So I'm really glad and really happy I could watch it from the other way. And now that you're not competing, predict the winner. I think Quentin Fillon-Maillet could be the one today. He's back in good shape and he's frustrated about his beginning of world champs. Arne Pfeiffer is also a big chance. And then for the third place, I hesitate between the two Bo brothers and Simon Eder. Okay, it's gonna be intense. Yeah. Intenst, det blir det helt sikkert, og jeg ganske enig med Fourcade faktisk. Han har greie på det han driver med han selvfølgelig når det gjelder skiskyting, at Quentin Fillon-Maillet kanskje den største favoritten I dag, ut fra det vi har sett med en litt fransk medvind på herresiden, og en distanse som bør passe han veldig bra, veldig bra. Loganov har en seier på distansen I år fra Antreselva I januar. Det første rennet var jo I Kontiolahti, vunnet av Stulla Holm Lægreid. Mens Loganov, han har seieren I Antreselva og kjemper da sånn sett om å vinne cupen som Sturla leder. Det en av kampene I dag. Og sikkert ambisjoner Loganov også. Russerne får vel ikke så veldig mye hyggelige ord på hjemmebane for tiden. Nei, det ikke det. Det ganske det kritikk. Og for meg så det veldig overrasket at de setter ut Latipov, som var med 7 på jaktstarten og 10 på sprinten. Han får ikke gå her I dag. Han skulle spares da til blande stafett. Stafetten I morgen og de andre. Harstafett heter det. Ja, harstafett, unnskyld. Ja. Ja, Tyskland gjør det samme med Erik Lesser for øvrig. Ja da. Og det gode nyheter for Vetle Sjåstad Kristiansen. For Sjåstad Kristiansen, han har jo en drøm om å få gå fellesstarten I dette VM. Norge har 5 plasser der, ettersom Johannes Stignes Bø regjerende mester. Vetle Sjåstad Kristiansen nummer 13 I verdenscupen sammenlagt, må holde seg inne blant de 15 beste gjennom dagen I dag for å være kvalifisert. Og Lesser en av de som nærmest, så det gode nyheter at han ikke går. Vi får komme tilbake til det etter hvert. Her Jacquelin på første passeringspunkt med en relativt
beskjeden åpning, vil jeg si, men det sikkert veldig gjennomtenkt av Jacquelin, som bare har vært nummer fire som best på denne distansen I verdenscupen gjennom sin relativt korte karriere. Quentin Fiomaye, han klar for å jakte et gull, ble nummer sju på denne distansen I VM I fjor, og har en tredjeplass denne sesongen fra Anterselva. Og blir en av de fremste favorittene her. Dovsan fra Slovenia vel ikke deres fremste håp. Jeg snakket med den slovenske kommentatoren her, som fortalte at Jakob Fak ekstremt nervøs I dag. Han har virkelig tenkt på dette som sin store sjanse, den gamle mesterskapsløperen. Det vel snart slutt for Jakob Fak, som har startet med 30 I dag. Blir 34 år I løpet av året. Tarjei Bø, beskjeden åpning. 4,8 sekunder bak Finello. Det jo spennende å se på ski og skiforskjeller utover løpet her. Altså, det tror jeg kommer til å slå ut veldig mye. Altså, Finello fra Schweiz, Ola. Ja, og de hadde, ja da, men de sveitsiske damene hadde gode ski og gikk fort I går. Ja, det det jeg skulle si. Ja, det var det du ville frem til. Ja, det var konklusjonen. Ja. Så det blir interessant å følge disse forskjellene der også I løypa. Vladimir Iljev fra Bulgaria jo I den kategorien som kan håpe med veldig god skyting og komme seg høyt opp på lista. Han ikke den formen han var engang, hverken på standplass eller I løypa. Men det en interessant startliste for Sturla Holm Lægreit for eksempel har jo et ganske sent startnummer, 66. Utrolig at det går an å få så sent startnummer når man faktisk I pulje 2 av 4. Men det går an, og det har skjedd nå. Og så har vi en fyr som ble Europamester på distansen tidligere I år. På startnummer 97, Andres Rastogojevs fra Latvia. Vil absolutt være en av outsiderne på forhånd. Han kommer ofte I posisjon på disse 20 kilometerne, og så sprekker han på siste stående. Nå gikk alle mine skjermer I svart et sekund, men jeg håper ikke det skjedde hjemme. Nå vi tilbake her med Simon Eder som går ut på start nummer 19. Ja, helt sikkert også veldig nervøs I dag og fullstendig klar at dette min eneste sjanse til å ta en medalje her. Individuell medalje. Ja, han har jo allerede en medalje I dette mesterskapet faktisk på landets stafett. Her ser vi hvordan Jacquelin søker skyggen ute til venstre. Det vel ikke helt tilfeldig. Nei, det vel litt fastere og litt skarpere der. Det var I hvert fall det vi var rundt løpet tidligere I dag, at det Liv pratet på, ja. Det var betydelig bedre der. Ja, du og jeg har vært en tur til fots rundt løpet her I dag, guidet av en tidligere verdensmester Liv Grete Skjelbreid, men hun var på ski og kunne fortelle I detalj hvordan dette var. Johannes Dahle, start nummer 21, klar, og det har vært litt opp. Ja, ganske mye opp, vil jeg si, men også litt ned for Dahle da. Etter fjerdeplass på sprint så ble han nummer 11 på jaktstart, og da var skytingen for dårlig. Da skjøt han 5 bom. Det vil bringe ham ikke høyt opp på lista I dag. Ja, vi I gang på standplass, som vi ser da. Finello I gang. Fikk en bom der over. For ett minutt. Ja, gått inn Gau med over halvminuttene. Ja, og Gau skytter fullt på sin serie. Ja, da Gau fortsatt et halvt minutt foran rent I tid, men bak I løypa. Finello ut her, frisk åpning I sporet av Sveitseren, som 28 år gammel. Og som har en 15. Plass som best I sin verdenscup-karriere. Jesper Nelin første svenske. Ja, 28 år gammel. Det jo fine farer, da. Liten trekk ifra venstre her. Skjøtt bare en bom på sprinten, men ble bare nummer 18, Elin. 6 bom på jaktstarten. Ja, kom det en bom der. Det har vi ikke han råd til I dag, tror jeg. Ja, 1 minutt. Tarjei Bø har vært ute I 8 minutter. 5 Jacquelin på tur inn her. Natt akkurat der. Startet et minutt før da. Det helt vindstille. Da blir det vel 5 treff på Jacquelin da. Ja. Bruker litt mer tid til første skuttet nå enn han gjorde på
rakk starten og bombe langt under første. Oi! Midt i. En av favorittene. Midt i. Her er trøbbel. Og midt i. Og midt i. Første nappen skikkelig ut. På 12 20 kilometer som har gått her I Pokljuka, så har 9 av dem blitt vunnet med 20 treff. Så Jacquelin har ikke statistikken på sin side nå med den bommen. Samuelsson, han har jeg krysset av I lista mi I dag. Han I form. Sverige I flyten og har absolutt kapasitet til å være med å kjempe om medalje på 20 kilometer. Sebastian Samuelsson, det har også mannen som allerede har kastet lua. Tolker det som et godt tegn. Ja, det helt klart det det. Tarjebø kommer inn her da. Nei, nå går sikkert inn på type 2 der han skjøt inn da. Helt vindstille. Det jo en av verdens aller beste liggende skytter av 3%, 93. Og bomber hårfint under slåbær. Oh, det var ingen god start. Og ny bom under. Nei, da gullhåpet ute faktisk allerede for mannen som vant for 10 år siden. Treffen I høyre, ser vi. Og bom høyre. Ja. Det jo helt... Ødelegger hele løpet her, Tarjebø. Ja, tre bom. Rett og slett en elendig start for det norske laget. Tarjebø, tre tilleggsminutter her. Ja, det synd. Her hadde han helt sikkert ambisjoner etter en dårlig start, men hvordan rimer dette med innskytingen du så tidligere I dag? Nei, den så veldig bra ut. Jeg kan ikke skjønne hva som han gjør her, altså det ikke vind heller, så det helt merkelig at han hamner helt... Han lav og ute til høyre, det ikke så kjempedårlig samling, det det da? Nei, samling bra, men ja. Det at den skal bli så skjev under så fine forhold. Det noe av måten han legger seg ned på, tror du, eller? Ja, det kan være det. Han låser jo våpen på tur ned, da, så han må da treffe innretningen, altså at den legger seg helt riktig ned. Ja. Mulig han ikke gjorde den der. Det var det Svensen hadde et lite foredrag om her tidligere en dag. Ponseloma har vært verdensmester en gang I mesterskapet. Og I trøbbel her. Mye bomming I dag, altså. Ja, merkelig. Mange av favorittene som bommer. Og Ponseloma også borte I gullkampen. Han vinner ikke VM-gull på 20 kilometer med to bom. Nei, to bom over, skjøtt han. Men han jo veldig ustabil. Han har vært på Liggo, da. Han har jo 3% på 78, så det Se her da, Ola. Se på den fyren her, da. Ja. Dette her en mann som har veldig lyst på sitt første VM-gull på denne distansen. Nå tenker jeg ikke på Jakob Falk, jeg tenker på han nå, men jeg tror ikke han har kanskje gullambisjoner. Han innser nok at det kan bli tøft, men Falk har sikkert medaljeambisjoner. Jeg tenkte selvfølgelig på mannen vi så I slow tidligere, Johannes Stignesbø. Falk, han har gledet oss og overrasket oss I en årrekke nå. Det jo nesten utrolig at det går an, men han slo jo til allerede I Pyeongchang I 2009. Ja, svært på den distansen. Svært overraskende. Han kom opp fra egentlig nesten ingenting og dundret inn der. Året etter var han en av de som hadde bra startnummer på sprinten I OL. Han tok medalje der. Og så ble vi litt vant til at han var god vant, ble jo verdensmester på den distansen I Ropolding I 2012, Jakob Falk. Loginov. Han har fått kjapp prat med... Han skjønner ingenting hvorfor han handler det der, og det gjør ikke helt, så det, ja. Nei, Tarjebø ute av det, ja. Med tre bom på første liggende skyting. Håper ikke det symptomatisk for det norske laget, det skal jo ikke være noe grunn til det. Ja, det ut til å være. Loginov. Ja, det bra. Normal. Og bomber over. Skulle til å si litt sånn normal distanse tilnærming til første skuddet. Heldig på det tredje der også, for et minutt da. Nei. Men det noe vi ikke ser her? Altså, jeg ser ut av mitt vindu, og jeg ser vimper som henger rett ned. Ja, samme gjør jeg, og jeg tror det må være mye nerver ute å gå her I dag, altså, rett og slett. Ja, interessant liste vi har. Mange av favorittene har vært igjennom. Å se nederst, det altså Claude fra Belgia, broren til han som går for Frankrike og som litt bedre, som leder. Foran Jake Brown fra USA, Kristin Gau fra Kanada på tredje, og Usov fra Moldova nummer fire. Den hadde gitt pen odds. Helt klart. Og du ser vimpelen her på det bildet da. Slik det over hele standplass. Ja. I det Quantafiomaye kommer inn her da. Fortsatt den største favoritten all den tid han ikke har skutt ennå. Så har han muligheten til å fylle. Men da har det skjedd så mye rart at her tror jeg vi skal være våkne da. Ja, og hvis det noe han ustabil på, så det jo liggende skyttinga han ofte får en bom på da. Han begynner bra her. Åh, oh, der kom det bombing hit. Åh, midt I. Litt venstre, så vi.
Liten venstre tendens på han. Ja. Et minutt. Og jo flere av disse favorittene som bommer en gang, jo, jo bedre muligheten for at man faktisk kan vinne med 19 treff da. Ja, helt for klart. All del. Nei, jeg regner med det kommer så vel noen. Så vi avskriver ikke Quantan Fiomaye med en bom, men det en dårlig start på et normalprogram å få et tilleggsminutt allerede her, og da han 30 sekunder bak ledende Claude. Nå det altså Belgia, USA, Kazakstan, Ukraina, Kanada og Moldova som har de seks første plassene etter liggende skyting. Man må nesten ta bilde av den lista. Ja, det helt utrolig. Ikke kom og si at det ikke en internasjonal idrett I hvert fall. Miadovsan fra Slovenia. Ja, så det 17 Vindisch også inne her da, men... Ja, nærmer seg jo Dale da. Ja, og så vel snart Simon Eder, han skal vi se, han får til da. Han jo også absolutt en av de som bør ha sjansen til 70-20 treff her. Men han går for sakte, vil jeg tro. Ja, Vindisch godt I gang her. Vindisch går ikke sakte, han har den mest beste ikke. Åh, så bommer han hårfint høyre. Ja. Midt I der. Han får ett minutt Vindisch. Ja. Jeg litt bekymret for langrennstidene til det norske I dag, ja. Ja, du det, ja. På 3 kilometer så Tarjei Bø, han har jo skutt, men vi må ta med tiden hans. 12 sekunder bak. Fiomaye best. Dale også 12 sekunder bak. Ja, det så det litt mye. Her kommer Tignes Bø da. Ja, han han leder jo foran Fiomaye. Dette på 1,9 på det første punktet. Der var for eksempel Tarjei 7,7 sekunder bak. Johannes Dale var 11 bak. Så det en ganske bra åpning av Johannes Tignes Bø. Litt... Ofte har han jo hatt en større luke enn det hvis vi skal virkelig pirke, men han I tett og har en bra åpning, så for all del. Litt smitte hvordan skia utvirker seg utover I løpet her også, og, men det var tydelig at Tobias Dahl-Fenre var veldig usikker på hva de skulle gå for I dag, om de skulle gå for, eller må vi gå for det bløtteste, vil jeg tro, for, for det stopper jo veldig der I det vi ser Simon Eder inne, verdens ja. Beste skytter. Ja. Flere som spør hva den grafikken betyr. 6,7 sekunder, det altså tiden han bak Claude som leder ut inn til skyting. Men han altså for eksempel 29 sekunder bak Fiomaye, så han gitt bort et halvt minutt allerede der, Simon Eder. Ja, men det bra I gang her nå da. Slutter midt I. Treff høyre. Og midt I. Som vanlig. Som vanlig det kan bli... kan det jo bli 20... 20 treff og en topplassering på Simon Eder, men han må nesten ha det, tror jeg, skal han henge med. Leder her med 3,4 sekunder. 21 Dale på tur inn her nå da, svinger inn på matta. Den nordmannen som skyter 20 I dag har sin livs sjanse på en VM-medalje, det det ingen tvil om. Vi har sett flere av favorittene allerede bomme. Bra. Midt I. Midt I, ser vi. Ja, flott serie. Åh, det var godt å se. Det var godt å se. En god norsk skyteserie her. Fikk litt sånn mareritt-følelse med den første serien til Tarjei Bø, at dette blir en sånn dag, hvor Norge bare faller fra helt til å begynne med. Det har skjedd før på normaldistanser I verdenskøppen I hvert fall. Her leder Dale han etter første skyting, men bare 6,4 sekunder, må jeg si, foran Simon Eder, for han skal jo være mye bedre enn Eder I løypa. Brukte litt tid på standplassen. Det hovedårsaken, for han var 15 sekunder foran Eder inn. Ja, han har kjørt en veldig kontrollert klassisk 20-kilometer-serie her. Simon, dette gjør må du følge med på. Han på skive 5 og har god inngang. Ja, så han kom bra inn her. Han har 2 treff da. Hørt treff. Da kan det bli ny leder fra Frankrike. Også han bomber også dette gjør. Han beholder Dale ledelse. Og treff venstre. Ja. Meget interessant. Dale den eneste av de som virkelig favoritter på forhånd, som har klart fullt hus på liggende skyting. Men det flere favoritter igjen, altså for all del. Samuelsson neste mann, start nummer 25. Han på tur ned her snart nå. Ja, en annen svenske inne nå, Jesper Nelin. Men han fikk en bom på første, og får en ny bom nå på stående skyting, Nelin. Da det Samuelsson som mest interessant, han kommer skline her. Og Chakelet også inn på stående da. Skal ikke avskrive Chakelet selvfølgelig med en bom.
Men litt på defensiven han etter, etter den bomben. Det er bra her, Lars Akleis, ser vi. Fire treff og fullt hus. Ja, det rask og god skyting. Samuel som bommer. Kom over. Og bomber igjen. To minutter på Samuelsson. Utrolig. Rett og slett utrolig. Sjakklei tett her, 49,5 sekunder foran Christian Gao. Det gledelige jo at Dale, han går bra sammenlignet med Sjakklei på den første runden, så han har 50 sekunder å gå på der. Det vil si at hvis begge fyller ut, Johannes Dale skyter 20 og Sjakklei 19, så sjansen stor for at Dale slår Sjakklei. Langt fram dit, vi har den største favoritten på gang. Han heter Johannes Tingnes Bø. Så tar jeg Bø inne på sin stående ferie, men følger Johannes her nå da. Han får spille andre fiolin i dag, Tarjei. For nå det Tingnes Bø som fine forhold. Familien så opp. Kom til venstre der. To tilleggsminutter på Tarjei Bø på stående. Bra der. Midt i. Og låg treff. Og midt i. Ja da. Strålende skyting av Johannes Tingnes Bø som hadde en klar ledelse på Johannes Dahle inn. Som skjøt raskere enn Johannes Dahle. Og som tar ledelsen der to ganger Johannes. Begge fra Norge. Det Tingnes Bø foran Dahle med 22 sekunder. Flott start for mannen i gul trøye. Ja, det var en bra serie, en hårfin. Første skøttet var kant til venstre, de fire andre kjempebra. Og husk at mange av favorittene har vært inne og bommet, så dette virkelig en god start for olympiamesteren fra 2018. Slån var inne og fikk ett minutt på sin serie, men han har jo allerede tre minutter. Ja, Claude gjør en bra serie, 2x0 her. Ja, god skytning av Jakob Hack. Ja da. Det var en antydning til ekte publikumsjubel her, faktisk. Det tydelig at mange av i arrangørstaben håper at denne mannen skal gjøre det bra, men se på tiden hans da. 11 sekunder bak Johannes Tingnes Bø. Han har gått den glimrende første runde, Jakob Fak, skjøtt fullt, og ute på andreplass og splitter Bø og Dale. Her den lille VIP-tribunen hvor det lov å sitte og nytte skiskytting, og etter to skytinger så dette lista, men den jo ikke så veldig interessant. Men Tarjei Bø altså fem tilleggsminutter på to serier. Ja, uff. Lukas Hofer inne til skyting. Følg med på han, ja, han på skive 6, Ola. Nå begynner med en låg treff. Bomber under. Nok en av favorittene hadde god inngangstid. Lukas Hofer var bare 10 sekunder bak Tingnes Bø inn, men her får han et minutt i tillegg. Det var en amerikaner som var eneste som skjøt 20 i fjor. Det var Leif Nordgren. Her Jake Brown veldig godt i gang. Ja. Fellogene også inne da på standplass. Og fullt hus på Brown. Det stolte tradisjoner i USA for denne distansen. Husk Lowell Bailey som ble verdensmester i oppfilsen i 2017. Så bommer Loginov. Ja, da ingen sjans på noe VM-guld, tror jeg, i dag. Og ny bom opp venstre. Og ny bom. Da Loginov borte, og da kan vi fastslå at det blir norsk seier i køppen, i normaldistanse. Det blir enten Sturla Holm-Lægreid eller delt mellom Johannes Tingnes Bø og Sturla Holm-Lægreid. Så Sturla Holm-Lægreid har vunnet den køppen før han har startet den. Det ikke verst. Ja, det bra. Og så det Kvanta Fumaje inne da, på stående. Sturla Holm-Lægreid da, som starter sist av det norske som nummer 66 om 6 minutter. Fiomaye. Sitter bra her midt i der. Nå har de franske funnet blinken igjen. Og midt i. Rask skyting. Tar inn mye der på flere av konkurrentene. Kan ta Fiomaye. Han en av verdens aller beste stående skyttere. Og raskest da. Men har et tilleggsminutt. Det kan bli dyrt. Dersom Tingnes Bø skyter feilfritt.
leder til tross for at han har et tilleggsminutt mer enn Brown. 10 sekunder har han på amerikaneren ut her. Peppe Femling fra Sverige har vært inne og skutt fullt på liggende og på fjerde plass 24 sekunder bak Johannes Tingnesbø. I det Fabian Claude, en av de som kan gå forbi Vetle Sjåstad Kristiansen I verdenscupen I dag, inne til første skyting. Og hvorfor nevner han det? Jo, fordi Sjåstad Kristiansen må være blant de 15 beste etter dagens renn for å få gå fellesstarten på søndag. God heldig der. Midt I. Ja, kom det et minutt der da. Ja, et minutt på en dårlig serie. Venter på Johannes Dale til 7,1 kilometer. Og etter hvert inn til skyting nummer to, og han leder ganske klart Dale, har økt med 11 sekunder til Simon Eder. Mia Dovsan fra Slovenia mellom dem. Og han står her. Slutter veldig bra her. Fantastisk. Og så kom nivåen over da. Ja. Følte vel han var I flyten. Det klarer å gjennomføre hvert eneste skutt. Det en utfordring. Det gjorde seg ikke konsentrert nok der. Vi ser Vindisch også går ut. Vindisch som har tatt ham igjen med et halvt minutt I løypa, men Vindisch han har bommet 4 ganger I dag, så han langt, langt ned på lista. Ingen sjans på medalje for Italien. Dette Detjø som skal opp mot det punktet hvor Johannes Dale leder. Han har et tilleggsminutt, så jeg litt usikker på hvorfor vi får akkurat Detjø til dette på seriespunktet. Et minutt blank bak Johannes Dale. Da hadde de vært helt likt dersom han hadde truffet på det skuddet sitt. Kertsmar inne her da. Sånn kanonåpning for han vel. Overrasket I mesterskap før han, så vi får følge med. Men det sånn nå, den som skyter 20 har en sjanse. En bra gang her nå da. Veldig bra I gang. Og kantret inn. Solid skyting det av Kertsmar. Han I sin beste form for sesongen, det det ingen tvil om. Han hadde vært lenge bak tidligere I år. Ja da. Han han rundt tiden til Femling, han vel så vidt bak. Simon Eder, det spennende. Nest beste inngang, men har fullt hus. Fra før, så han ligger godt an. Åh, kantreff venstre, Dale på tur inn. Dale kommer inn. Åh, det spennende. Og et minutt på Eder. Da vi klar. Det har vel kanskje ikke Simon Eder råd til, skal han vinne medalje, men ok. Midt I på Dale. Treff Lord. Åh, bom over. Treff Høg. Og treff Høgre. Dale en av dem som absolutt vil være høyt opp med bare en bom I dag, så vi skal ikke avskrive ham. Men da kom det første tilleggsminuttet da for Johannes Dale, og da han bak, som dere ser, bak en del konkurrenter. Fiona Ye og Jacquelin blant dem. På femteplass, Fiona Ye, Brown, belgiske Claude og Jacquelin de fire første med Dale på femteplass. Men Tingnesbø har ikke vært inne til skyting nummer to enda. Og først om 2 minutter blank så starter Sturla Holm Lægreid, som har vunnet verdenscupen på 20 kilometer før han har begynt. Se på Johannes da. 27 foran. Han går fort nå. Ja. Økt med 4 sekunder fra forrige passering. Han fikk en to bom der faktisk. Da avskriver vi han I kampen om gullet. Ja, det mange av de aktuelle favorittene som nå borte. Her kan det bli en kjempeoverraskelse eller to eller tre altså. Det veldig, veldig åpent. Sturla Holm Lægreid vil ikke være noen overraskelse. Han har det røde startnummeret som indikerer at han leder cupen på normal distanse. En første og en andre plass I år. Gau bommer her. Tingnesbø skal nærme seg skyting nummer to.
start nummer 28 har varit ute I 18 minuter. Bästa ingång är 19:19 så det är inte länge för han synes på toppen och kör in här. Fem choklad och så är vi in på tredje skötting nu. Gullhoppet vill försvinna för Jacques om man bommar en gång till. Det hänger uansett I en tynn tråd för han går saktare än landsmannen för mig idag. Ja, det bra. Mitt I. Och mitt I. Och där kommer bom över. Ja, han blir inte dubbelt världsmästare idag I varje fall. Nej. Det helt säkert. Stulla Holm Lagerheim kan fort bli verdensmester. Han så god på skytebanen. Han har denne distansen som sin specialitet. Vant I Kontulakti. Nummer 2 I Antreselva har vunnit 20 kilometer cupen I dag. Eftersom Lågenov har bommet så mycket. Och Tingnes Bø klar här. Önskar vi lycka till. Och så ser vi hans argeste konkurrent kanske. Under bra, mitt I. Johannes Tingnes Bø. Treff högre. Mitt I. Oh. Treff högre. Ja da. Och en bom. Hårfint höjre. Ett tilläggsminut och då har han någon sekunder på sig att ta tiden till Fio Maje. Vi ser Tarjei Bø kommer in till sin tredje skytting. Men det löpet har blivit ödelagt allerede. Han tar ledelsen så vitt det föran Fio Maje, men han gör det ju väldigt väldigt spännande. Ja, det var nästan en lite sån unödig bom. Han var lite kapp där. Hårfin bom högre millimeter. Och chansen för att Sturla Holm Lægreid blir världsmästare dersom han skyter 23 för då. Den börjar att bli väldigt stor. Ja, men det ska genomföras då. Ja. Ja. Så Ja, vi får se. Prövar bara att lägga på resten ja, på lagen. Ja, ja, det är inget tvivel. Han ja. Har absolut möjligheten. Bara Bø. Det fullt hus är det på gång. Ja, fullt hus där. Ja. Doll har bommat en gång. Och igen, goda nyheter för Vetle Sjåstad Kristiansen som hoppar att vara bland de 15 bästa I världscupen efter detta renne som han inte går själv. För Doll är en av dem som kan ta med igen. Han får ett minut Doll då. Ska vi ta det med Vetle med en gång Ola så har vi gjort det. Ja, eller ser du något där som vi må rapportera? Alltså så att Sjåstad Kristiansen nummer 13 I världscupen sammanlagt är han blott I 15 bästa efter detta renne så får han gå fellesstart. Norge har nämligen fem platser där för Johannes Tingnes Bø är regerande mästare och det är Doll, Fabian Claude, Loginov och Veger som väl går detta renne och Simon Eder så där är fem stycker som kan ta med inläser är också I spill men han går inte detta renne. Se på fakta. Det ser bra ut. Ja, väldigt bra ut. Stopper upp lite. Han står ju fjällstött och så bommar han faktiskt. Ja, bommar där. Kom lite ut av det akkurat där. Fick en bom. Är orolig nu. Ja, ja, då blir det vanskelig att vinna tror jag. Men litt på defensiven da, den godeste Jakob Fak, men han har bra fart I løypa I dag altså. Den beste han har hatt på flere år. Ja, det kjempebra det. Så han fortsatt I medaljestriden med en bom her, Jakob Fak. På 7. plass, 40 sekunder bak Johannes Tingnes Bø. Og det jo ganske utrolig at etter to skytinger så det svært få som har klart 10 treff. Det bare Brown og Claude som ligger her som også skyter 0 igjen. Og Tyschenko fra Ukraina som har klart det. Florian Claude altså, han begynner å få til et veldig bra løp her. Se på tiden. Klar ledelse ut, 40-20 sekunder foran og skyter han 20. Så han høyt, høyt opp I dag. Så Hofer fullt på første stående her. Han har 1 minutt fra ligg da. Trengte det, Lukas Hofer. Gikk såpass fort på den første runden at jeg tror han kommer til å få en bra plassering ut. Ja da. 21,4 sekunder bare. Han med I medaljekampen fortsatt. Mange det. Veldig uavklart. Og utrolig mange av favorittene har fått 1 eller 2 tilleggsminutter. Dette lista etter 3 skytinger. Der det vel bare Ponsoloma og... Og Chaklet som har vært inne og skutt 2 ganger. Og de tallene som står der så forvirrende, så jeg måtte se. Det Ponsoloma beste langrennstid av dem, men han altså nummer 4 etter 3 tilleggsminutter I dag. Ja, 15 kvant da, Fjomar Jeg inne på tredje skytting nå. Brown får sin første bom for dagen. Fjomar Jeg. Seiler opp som en gullfavoritt etter at Tingnes Bø også fikk en bom. De to veldig jevne I løypa. Det bra her midt I første. Lort treff. Og bom høyre. Ja. Og kanttreff høyre. Og midt I. Ja, det, da blir det verre. Det gjør det, skjønner du.
To tilleggsminutter for Quentin Fillon-Maillet. Da han avhengig av at Tignes Bø bommer en gang til hvis han skal ha håp om å bli verdensmester. Og veldig mye skal klaffe for at det skal skje nå, men han leder jo ut her da, selv om Claude har 3x0. Men det skal være forskjell også på Florent Claude og Quentin Fillon-Maillet. Peppe Femling, skal han klare 10 treff? Bra gang her. Ja, Femling, hva døljer du for meg? Den nynner jeg alltid på når jeg ser Peppe Femling I aksjon. Han høyt oppe. Rundt tiden til Belgias Claude på en fjerde plass. Tignes Bø som leder der. Johannes som fikk en bom på den serien. Og veldig jevn med Fillon-Maillet etter to skytinger. Ja, Petrusjen er også en aktuell favoritt. Han fikk ett minutt på sin første ligserie. Da tror ikke det blir godt nok. Ute på 29. plass, 1.16 bak. Ja, det går jo bra da. Ja da. For all del. Tyshenko. 2x0 kan bli 3x0. Skal nærme seg Dale. Til skyting 3. Han på andre plass på 11,1 Johannes Dale. 22 sekunder bak Fillon-Maillet. Tjenko godt I gang her da. Han blitt I. Blitt I. Ja, fin skyting av Tjenko. Å, flott serie. Og Domsan skyter godt. Tjenko til venstre I bildet. Med 3x0 og... Ut på sjette plass her. Det går litt for smått I sporet til at han kan være med. Bra skyting av Dovsan. Bare en bom totalt. Og med det han på tredje plass. Går fort I dag. Mia Dovsan fra Slovenia. Kertsmar. Ja. Kan ha et bra løp på gang. En bra skytter. Det ikke vi får med etter korona. Her I november. Det sjekkes gull I går, jeg bare nevner det. Og der kom bommen. Og da han bak, selvfølgelig. Ja. Johannes Dahl klar for skyting nummer 3 hvert øyeblikk. Kommer over standplassen nå, 24 sekunder bak Fillon-Maillet. Har tapt et par sekunder på den siste kilometeren inn til skyting. Vi ser Arndt Pfeiffer, en gammel kjenning, også klar for sin første skyting. Da nærmer det seg også skyting for Sturla Holm. Lægreid, Pfeiffers inngang, beskjeden, 17 sekunder bak. Sturla Holm Lægreid leder han på 1,9. Oi. Så han har planer I dag. Da det blir bra. Midt I. Og midt I. Og treff høyre. Og lågt treff. Ja da, Dale skal være med her og kjempe om medaljene. Han skyter fullt på den tredje skytingen. Da har han bare en totalt, Johannes Dale. Og husk at Fillon-Maillet bommet. Og så melder Pfeiffer seg på. Og så kommer Dale her, og han I tet med 31 sekunder. Det godt å ha. 31 sekunder til Quentin Fillon-Maillet. Ah, det skal bli spennende å få Dale inn til siste skyting her nå. Ja, en veldig god liggende serie av Dale. Vi ser på Dale at det varmt å gå I dag I sola. Ja, det kjempevarmt. Oi, oi, oi. Ja, det helt I medaljestriden. Det Johannes Dale etter 3 skytinger. Men den vanskelige fjerde skytingen gjenstår. Sturla Holm Lægreid passerte på 3,1 mens Dale skjøt. Og da han 3,1 sekunder faktisk bak på 3,1 kilometer. Men helt der oppe med Tignes Bø og Fillon-Maillet tidsmessig. Dette gjør jeg borte. For godt, og Finello får til slutt 3 tilleggsminutter. Ja, vi må nevne Arndt Pfeiffer snakke litt mer om han. Jeg nevnte han så vidt, men altså 17 sekunder bak på en tredjeplass etter første skyting Arndt Pfeiffer, og han ble verdensmester I Østersund I 2019 på denne distansen, og kan ha noe bra på gang I dag igjen. Imponerende. Ja, da, han jo en mesterskapsløper virkelig. Tidlig I løpet ennå. Det spennende hvordan føreforholdet utvikler seg etter hvert her også.
Det det ingen tvil om. Så kommer Stulla Holm Lægreid. Ja, kommer inn nå. Og så venter vi etter hvert på Johannes Stignes Bø inn til skyting 3. Så nå på natta der, da. Blir det ganske spennende her. Tredje beste inngang, 3,6 sekunder bak Johannes Stignes Bø. Som skjøt fullt på denne serien. Treff høyre. Midt i. Og midt i. Midt i. Og treff høyre. Skal jeg fortelle deg en ting, Ola? Ja. Første liggende serie for Stulla Holm Lægreid I verdenscupen. 5 skudd. Det har han gjort så mange ganger at han har kommet opp I 110 skudd totalt. Ja. Han har bommet én gang. Det en helt vanvittig statistikk. Ja, det helt utrolig. I det Johannes Tignes Bø kommer inn her nå. Kvanta fra Meier stående her. Sjakkleier, mener du? Nei, unnskyld. Ja, sjakkleier. Han skyter fullt. Ja. Emilie sjakkleier skyter fullt og har 18 treff totalt I dag. Og det kan holde til en bra plassering. Jeg tror ikke han blir verdensmester på det. Johannes Tignes Bø på sin skyting nummer 3. Vi ser tiden til Dale. 31-13. Han har 50 sekunder på seg. Vil med treff høy. Da kan han ikke bomme. Midt I. Midt I. Og midt I, ser vi. Og bra serie. Ja da, Johannes Tignes Bø bringer seg I posisjon til å kjempe om medalje her, som Dale gjorde. Og de to har et solid forsprang på Fiomaye, som en rask franskmann, men Tignes Bø har jo veldig godt forsprang også til Dale da. 26 sekunder. Skal Johannes Tignes Bø bli dagens mann? Det ikke utenkelig. Han I hvert fall I tet etter 3 skyttinger foran Johannes Dale og Quentin Fiomaye. Vi tar jeg Bø da inne på sin siste serie. Og så må vi nevne Stulla Holm Lægreid, som jo skyter veldig godt og raskt og leder etter første skyting. 9 tideler foran Johannes Tignes Bø. Terje skyter bra her da. Fire ja. Der og bom opp høyre, siste. Da blir det 6 tilleggsminutter totalt for Terje Bø I dag. Ja, dessverre. Kom så skjevt ut med 3 bom. Førstliggende. Å, det må være tungt. Ja, det så tidlig et så langt løp. Da det tøft å motivere seg. Selvfølgelig det. Ambisjonen så enormt mye høyere. Martin Ponsiloma. Får sin 4. bom for dagen. Ja, og Fak inne på sin tredje skjøtting da. Nå har vi fått 1 minutt så langt. 57 sekunder bak Tignes Bø inn, ser vi. Det går raskt og bra her. Midt I. Og midt I. Og midt I. Flott ja. Serie. Rundt tiden til Fiomaye ut. Bra plassering det for Jakob Fak før siste stående skyting. Ja, spent på Stulla Holm Lægreid, hva han kan finne på videre. Fullt hus og leder altså etter første skyting. Etter 2 skytinger det Tignes Bø som leder. Det også etter 3 skytinger, mens etter 4 det Emilien Jacquelin. Men det før de 3 norske som har sjanse her har vært inne. Hofer får sin andre bom. Ja, da blir det vel vanskelig her. Carl Florian Claude klarer 20 treffta. Det kan han ikke. Nei. Hofer ut på 9. plass etter 3 skytinger. Kan ta Fiomaye. Ja. Nei, hun har nå da. Spennende. Ja, det blir bra. Midt I. Treff høyre. Midt I. Ah, ja, flott serie. Strålende skyting av Kantafi Omaye, og han raskere enn Sjakla I løypa. Han skyter jo like raskt som
Jacques Lantrent også her, så han vel kanskje en av de ytterst få som kan drømme om en medalje selv med to bom I dag. To tilleggsminutter, men klar ledelse for Quentin Fillon-Maillet. Se på den tiden da. 1.11 foran Jacques Lantrent. Ja, han I samme skyting. Han tog nok kanskje litt på knappen, men det fantastisk langrennsform på Quentin Fillon-Maillet. Han går utrolig bra på ski her. Fourcades favoritt I dag, som vi hørte, og så min favoritt egentlig, hvis jeg skulle pekt på en av de utenlandske, skjønt vi har god tro på at de norske kan blande seg inn I tidsstriden, og det har de jo også så til de grader gjort. Ingen av dem har skutt fire ganger, bortsett fra Tarjei Bø, som ble borte allerede på første liggende egentlig. På tiende plass med 6 tilleggsminutter totalt. Men ellers det lyst ut for etter tre skytinger så leder Johannes Stignes Bø foran Johannes Dahle. Og etter en skyting så det også Sturla Holm Lægreid som leder. Han taper litt I løypa på andre runden Sturla Holm Lægreid vis-à-vis Johannes Stignes Bø som har overtatt ledelsen på 5,9. Men vi skal ikke legge så mye I det. Fabian Claude bommet på første liggende skyting. Ja, hun det nå. Begynner bra. Åh, for en bom venstre der. Nei, da blir det 2 minutter på Claude der, og da han ute. 3 totalt. Ja. Ja, han må ha 20 poeng for å komme opp likt med Vetle Sjåstad Kristiansen I dag. Da må han bli nummer 21 eller bedre. Nummer 21 her. Ja, jeg kjenner noen flere vel. Etter hardt. Vi får tro det. Det noe trykk på. Og så har han en skytning igjen. Så det uavklart. Bionas fra Italia står klar til stående skytning. Vi har han ikke I bildet, men han må du følge med på. Han bommer på første skuddet. Han hadde fjerde beste inngang han, til skyting nummer 2. Ja, veldig bra fremgang på han I år. Ja, det jo interessant med forholdene her også da. Om det blir bedre forhold utover. Ja, 2 minutter på Bionas da. Da forsvinner han likevel ut av tettskiktet. Domsan gjennomfører her med en ny bom og får 2 bom totalt I dag. Har en 17. Plass som best I sin karriere, og så det en bom for ukraineren. Nå skjer det mye her. Kommer Simon Eder, og så kommer Arndt Pfeiffer og Johannes Dahle. Her Dahle klar for sin siste skyting. Han har 1 minutt på seg til å ta tiden til Fillon-Maillet. Da må han fylle. Bra. Og lort trev. Og treff høyre. Midt I. Ja da! Johannes Dahle skyter fullt på siste, og det 19 treff på Dahle, som går for en medalje her. Det blir tøft om medaljene, men det kan da skje at Dahle hamner på pallen til slutt. For her kommer uoffisiell verdensmester å gå siste runder, og han har dårlig tid. Flytt av Arndt Pfeiffer! Johannes skal forbi! Ah, det morsomt! Fantastisk gjennomført av Dahle, altså. Slet litt på siste skatte med en traff, og det det moro. Har hatt. Men det skjer mye. Vi har Arndt Pfeiffer som ny leder etter 2 skytinger, for han skjøt fullt og 23 sekunder foran Tarjei Bø. Han for eksempel foran Johannes Dahle med 59 sekunder, så han blir skummel I dag. Tyskeren, og så har Garanishev skutt liggende. Russeren på femteplass, bare 20 sekunder bak Sturla Holm Lægreid, så det også et startnummer å skrive opp. 81, Ola. Ja, jeg har gjort det allerede. Det bra. Nei, det var imponerende av Dahle å klare dette, altså, som har vært litt ut av det sånn skyttemessig her I VM, og det et så voldsomt press, altså. Så det, nei, imponerende. Sturla Holm Lægreid, start nummer 66, på om han nærmer seg skyting, har vært ute I 18.30, beste inngang 18.49, så da ser du han hvert øyeblikk. Ja. Dette gjør sånn sett ikke så veldig interessant. Sturla på vei ned nå. Ja, kommer der, ja, ser jeg.
Roman Rees fra Tyskland har også en god tid inn til skyting. Han skal også skyte stående hvert øyeblikk, men der ser vi Stulla Holm Lagerheim. 25 sekunder bedre tid enn Arne Pfeiffer. Pfeiffer skjøt fullt. Fin forhold. Bunnet, treff høyre. Treff høyre. Midt I. Treff høyre. Åh, 10 treff. 10 treff av 10 mulige. Sturla Holmleigreid fantastisk godt I gang. Etter halvskutt løp så han feilfri. Og av favorittene så det bare han og Arne Pfeiffer egentlig som det. Pfeiffer nummer 1 helt til Sturla Holmleigreid passerer. Så kommer Jacqueline. 48 sekunder foran Finello. Men Sturla Holmleigreid leder ut etter stående skyting. Rees fra Tyskland skjøt også fullt. Her Sturla. Rees like foran ham. Da vil Rees kunne få litt hjelp av Sturla I løypa her. Det samme var det jo med Dale og Pfeiffer. De gikk ut sammen. Dale skal gå siste runde nå. Da kan Pfeiffer sette en fart på denne runden som blir vil hjelpe. Tignes Bø, da. Men det kan også Mørna. Det kan det. Johannes Tignes Bø. Hva han skyter for helt umulig å si. Men han må ha fullt hus for å være I medalje I gullkampen I hvert fall. Og bommer venstre. Ja, bommer der. Treff høy. Lort treff. Midt I. Da han bak Dale. Ja, for ett minutt da. Da han bak Johannes Dale. Og har dårlig tid mot Fioma E også. To tilleggsminutter. Totalt. Oi, oi, oi. Ja. Det vil seg ikke helt for Johannes da. Til jeg spør nå. Og vil seg ikke for Tarjebø I dag da, som med 6 tilleggsminutter inne der. Og dette et VM-løp Tarjebø nok helst vil glemme. Men det kommer flere sjanser. Benedikt Doll klar for skyting. Midt I der. Ja, en flott serie. Veldig fin serie av Benedikt Doll. Et mer uoversiktlig løp enn dette skal godt gjøres å få, tror jeg, Lunde. Felix ja. Leitner fra Østerrike må vi vente på etter hvert inn til stående skytting. Ja. Nummer 1, for han på sjetteplass ute I løypa. Ja, ok. Men det ser jo lyst ut for det norske laget, for etter 4 skyttinger så det Johannes Dale som leder. Foran Quantin Fiomae og Johannes Tignes Bø, og jeg tror han ikke gir bort 25 sekunder til Quantin Fiomae på siste runden. Så også vet vi at etter 2 skyttinger så det Sturla Holm Lægreid som leder. 30 sekunder foran Arnt Pfeiffer. Så det fak da. På mappa der. Kan ikke slå Johannes Dale. Da begynner bra. Og midt I. Og bom under. Ja, da rykker siste medaljehåp for Jakob Hart. Og bom venstre. Nei, det sprekker. Ja, og Lukas Hofer bommer. Og får 2 tilleggsminutter her og 4 totalt. De største gullhåpene akkurat nå, vi må bare si det, for det litt sterkt å si det faktisk. Det Sturla Holm Lægreid, Arnt Pfeiffer og Johannes Dale. Jeg kan ikke skjønne annet enn at en av de 3 kan bli verdensmester I dag. Kantafi og Maie kan ikke bli det. Med mindre dette tidens siste runde, og at han slår Dale og at alt annet går veien. Ja, det skal vel normalt ikke klare med Johannes. Johannes Dale han jo verdensmest på siste runder. Den råeste siste rundeløperen I verden, og vil du høre følgende? Ja. Fra skyting til 17,9, så har Dale økt med 10 sekunder til Quanta Fiomai. Ja, det må vi huske på når det kommer greit andre å legge utfordre. I banken til for eksempel Martin Jäger eller noen andre skal være med. Han har bra inngang her, sveitseren. Veldig spent også på Rastogojevs I dag. Start nummer 97.
Dale har ett tilläggsminut. Då har han varit ute I 47:30 ledertiden I mål till för Jomaje 50:40. Det de viktigste minuttene I Johannes Dalles karriere som gås akkurat nå. Vi skulle så gjerne hatt bilder av vilddyret Johannes Dalle ute I løypa. Jeg tipper det en av de raskeste rundene som gått her I Pokljuka. Ja, det jo ingen tvil om det. Se på den enormt den har tatt på denne runden allerede. Ja, fantastisk. Nå håper vi snart at vi får se ham. Vært ute I 47 minutter pluss et tilleggsminutt. 48. Da har han... 2 minutter og 40 sekunder på seg, 2,5 minutter nå på å ta tiden til kan ta Fiomaje I mål. Dale, 48,20 nå. Prima fra Ukraina skyter jo veldig godt her da, skyter fullt. Ja da, en flott serie. Men går ikke fort nok til å slå Dale som har 19 treff totalt, så det bare å glemme. Johannes Dahl har vært ute I 48:30. Ledertiden 50:40. 2 minutter på seg akkurat der til å ta bestetiden I mål, Johannes Dahl. Som har en veldig god sjanse til å ta en VM-medalje I dag. Med den skytingen og med det løpet. Kanskje til og med et gull, hvis alt klaffer. Johannes Stines Bø, 36 sekunder bak, har tatt 5 sekunder til Dalle ut på siste runden, den første kilometeren, så han går fort. 38 leder han med til Fiomaje på siste baseringspunkt, Johannes Dalle. Han har altså knust Fiomaje så til de grader, og snart inne nå. 49:20, da har han 1 minutt og 20 sekunder på seg til å ta tiden. Da det ikke lenge før vi ser Johannes Dalle. Etter et monsterløp, etter 19 treff og etter en fantastisk siste runde. En siste runde som noen og enhver skal få slite med, som alltid når Dale går siste runder. Dovsan for Haus unnskyldt. Jeg speider etter Johannes Dale, som har vært ute I 50 minutter snart, ledertiden 50:40. Her kommer han, og han har stivnet skikkelig. Det jo nesten så han ikke står på beina her, Dale. Han bare brent til fra start på runden. Da får han faktisk, taper han noen sekunder på slutten her til Fiomaje. Han helt ferdig, men det skal man jo også være når man går for en VM-medalje. Det et fantastisk løp av Johannes Dale som inne der. 32 sekunder foran Fiomaje, og da fikk han det altså. Da fikk han det så til de grader, men for et løp. Gratulerer med dagen, Johannes Dale. Nå får du bare kaste opp eller hva du vil, for det en mann som helt I kjell. Jeg tror ikke han vet hvor han Men han I Pokljuka under VM, 20 kilometer, og han leder. Ja, han kan bli verdensmester, eller I hvert fall ta medalje. Skutt 19 treff, helt fantastisk. Ja, vi så Femling skjøt 20. Femling på sjetteplass ut etter 4 skytinger. Det et strålende resultat, og hvor det Sturla om Lægreida I verden? 61 Pfeiffer inn på matta akkurat der. Ja, han startet 2,5 minutter bak Pfeiffer, Sturla om Lægreida. Dette er den skarpeste konkurrenten til de norske akkurat nå. Arne Pfeiffer fra Tyskland som ble verdensmester på distansen I 2019. Pfeiffer begynner bra, midt I. Og kantere før. Jaha. Og litt høy treff. Og treff venstre kant. Ja, fullt hus. Ja, strålende skyting. Strålende skyting. Ja, Arne Pfeiffer, se på den tiden. Han vil slå Dale slik det ser ut nå om han skyter 20. Ja. Han gjør nok det. 48 sekunder. Han gjør nok det. 48 sekunder. Han går veldig fort. Han god på siste runde, men han må også. Og her Johannes Stines Bø, som bare 37 sekunder bak. Men Johannes Dale har en treff mer, og vil slå Stines Bø I dag. Et enormt løp Johannes Dale har gjort, men holder det til gull, det på langt nær sikkert. Pfeiffer skummel, og så vet vi at Sturla Holm Lægreid han har et kjempeløp på gang, og Sturla skal snart inn til sin skyting nummer 3. 28:30 har jeg på Sturla Holm Lægreid, 29:32 beste inngang til tredje skyting, så I løpet av et minutt så har vi han her. Han leder ut I løpet nemlig med 35 sekunder. Han går bra så langt da. Han har gått kjempegodt. Jeg synes jeg ser han på tur ned nå, vet du, han fort der. Ja, vi har han I bildet her. Sturla roer seg ned inn til skyting. Det jo så viktig å gjøre alt riktig på disse 20 kilometerne. Ikke bli for ivrig.
følge planen. Sturla Holm Lagreid, selv om han en ung og relativt uerfaren utøver I verdenscupen, så han jo erfaren som ingen andre. Han meget klokt hode. Han får helt perfekte skjøtteforhold her nå da. 32 sekunder leder han med inn på Arndt Pfeiffer, og til Dale har han 1.16 inn til skyting. Puster veldig bra, ser vi. Treff høyre. 90. Og treff høyre. 90. Åh, flott, Erik! Det et eventyr. Sturla Holm Lagreid, han skyter fullt igjen og får muligheten til å sikre seg VM-gull om han skyter fullt på siste, tror jeg. Johannes Tingnes Bø I mål. Det holder ikke til å slå Dale. Han på tredje plass I mål og antagelig uten medalje I dag. For Sturla Holm Lagreid og Arndt Pfeiffer har skumle planer. Sturla leder med 36 sekunder til Pfeiffer og vil slå tyskeren med samme skyting. En ren gullfight her nå. Mellom Pfeiffer og Lagreid. Det spennende å se da hvordan Sturla står løpet. Har jo ofte tapt litt på slutten da. Men foreløpig ser det jo helt fantastisk ut han gjør. Skyter begge fullt, så blir Lagreid verdensmester, tror jeg. Ja, det Uten at vi har den fulle og hele oversikt, for det har vi aldri på en 20 kilometer. Men hvis vi bare tar kampen dem imellom, så har han 36 sekunder å gå på. Det tror jeg ikke han gir bort til Pfeiffer på de siste to rundene, men... Lagreids utvikling I løpene jo at gjerne at han kanskje taper litt vis av de aller beste, som for eksempel Dale som vi ser I bildet på en siste runde. Ja, spesielt der da, og der jo Pfeiffer veldig god da, ofte. Det, ja, og det vil jo si at hvis både Lagreid og Pfeiffer bommer, da har Johannes Dale en veldig god sjanse til å bli verdensmester. Ja, og det. Men, vi må skaffe oss den fulle og hele oversikt. Ja, altså det sagt. Noen nye løpere på? Da må du gi meg litt tid altså. Ja da, jeg skal gjøre det. Bruk den tid du vil, du. Prima fra Ukraina, han har vi jo sett I bildet. Ja, han har skutt 2x0. 2x0, ja. Han går vel ikke fort nok til å slå Dale med et tilleggsminutt. Kan vel umulig være tilfelle? Nei, han gjør ikke det. Har vi Dolle inne da? 2 minutter, så blir det for mye. Bra gang her, Dahl. Flott skjøting. Ja. Ja, midt I siste. Ja, strålende skyting av Dahl, og med den skytingen der, så tror jeg han går forbi Vetle Sjåstad Kristiansen I verdenscupen sammenlagt. Han bare så vidt bak Vetle med 4 poeng, så han sikrer seg noen verdenscuppoeng her, og sånn sett lever Sjåstad Kristiansen farlig. Lukas Hofer, 4 tilleggsminutter totalt. Og inntil en foreløpig 8. plass. Tero Seppele fra Finland, nummer 95. Han kan du skrive opp. Han kommer snart inn til stående skyting. Ja. Rastogojev, har vi nevnt. Ikke at han har vært inne og skutt, og faktisk skutt fullt, og ute på 5. plass etter første skyting. Så han har du på lista di. Ja, han på lista mi. Kyn må du ha på lista di. Ja. 86, men han har vært inne for andre gang og bommet han, kanskje. Ja, jeg så han inne, men jeg fikk ikke til meg, han gjorde det. Han ikke på lista høyt oppe her I hvert fall. Han pleier ofte bomme på stående. Da han bommet. Men Arndt Pfeiffer, han går for en ny... VM-medalje, og kanskje av gull. Han har 12 sekunder til Johannes Tingnes Bø her, 34 til Johannes Dale. Og det vil nok dessverre si at skyter Pfeiffer vult, så slår han Dale I dag. Selv om han ser litt tung ut her. Han ser litt tung ut, han gjør det absolutt det, og han har jo vært I en situasjon tidligere, har jo masse erfaring da. Men klart, stående skyting jo alltid vært hans utfordring. Og hva kan han finne på en siste runde, Arndt Pfeiffer? Det vanskelig å spå, men... Ja, det Dale har best siste runde I hvert fall. Slått Tingnes Bø så vidt. Slått Kvartafiomaje med 7 sekunder. Hofer med 10 sekunder. Finello med 16. Godt løp av Finello. Ja, veldig bra løp. For øvrig. Felix Leitner, han nevnte vi, men han har en bom. Og da han bak Johannes Dale I dag. Ja... Ja,
en litt sånn opp- og ned-sesong, Leitner. Det var en jeg tror på, eller jeg tror på da, I mange år, men ikke helt slått igjennom på helt toppnivå. Det bra, bra I gang her. Oh, kantre føg, heldig. Ut I. Ja. Ja. Bra skytning det. Mark Pfeiffer har vært ute I 37 minutter. 95 Seppel vel inne her nå. Var det den du sa skal følge på Andreas? Jo. Han har fått en bom. Han har fått en bom. Ja. Da avskriver vi han. Sturla Holm-Lægreid går fort på ski. Altså. Han har økt med 3 sekunder til Arne Pfeiffer opp til 13,9. Her han I bildet. 39,1 sekunder har han nå. Etter skyting var det 36,6. Og 2,5 sekunder har han økt med. Fantastisk løp av Sturla Holm-Lægreid så langt. Helt prikkfritt det. Og avstanden han har jo enorm. Han jo nesten I nærheten av å vinne med tilleggsminutt mer enn Pfeiffer hvis denne utviklingen fortsetter. Jeg synes han ser mykvekkere ut oppi der enn det Pfeiffer-ordet. Endelig fikk vi høre ordet kvekere I dette VM. Rast og god jevsa inne. Ja. Til skyting nummer 2. Europamester på distansen I januar. Og så har han glemt å ta opp klaffen der. Ja, det det. Kanskje det et dårlig tegn. Ja, det tenkte jeg, men begynner bra. Ja, midt I. Og bommer under. Ja. Midt I. Og treffer høy. Da avskriver vi han I kampen om gullet. Emil Egle Svensen en fornuftig og erfaren skiskytter, og han mener at det kanskje glir litt bedre I snøen nå, Ola. Ja, det kan fort, ja. Det det de har... nå går sola ned akkurat på samme plass her. Jeg kjenner allerede med gang til vi kaller det her. Men Pfeiffer taper jo stort I Johannes Stignes Bø på denne runden, da. Ja, men han så veldig tung ut, da. Ja, det gjør det, altså. Det litt spørsmål hva de har smurt for, da. Liksom om... eksempelvis Stulle har litt andre under skia enn de tre første hadde. Mm. Nei, det kan ikke jeg spekulere. Jeg ingen skismører. Nei, men Pfeiffer... Pfeiffer var på defensiven der. Hvordan var det med han mot Dale på det punktet? Det så sikkert dere. Det 25,6 sekunder I Pfeiffers favør. Oi, han har tapt voldsomt mye plutselig. 14 sekunder til Dale på bare 1,2 kilometer. Ja, da tyder det på at han har fått det her. Det kroppsspråket vi ser fra Arne Pfeiffer, det lyver ikke. Han faktisk litt kjørt, tyskeren. Han ganske så kjørt. Altså, det enorm sjanse for at dette ender med en norsk gullmedalje, var så det jeg har sagt. Jeg ser vel... Pfeiffer som på tur inn nå, ja, tror jeg. Ja. Ja, han kommer nå ned mot standplass. Han har en sjanse til å ta ledelsen ut, Arne Pfeiffer. Men den bør helst være litt solid mot Dale. For Dale har gått best siste runde av samtlige. Pfeiffer ser ganske skakkjørt ut. Mm. 26 sekunder bedre tid enn Dale. Hans eneste sjanse til å vinne VM-gull å skyte 20 treff her, og at Lægreid bommer. Og da, selv da, det ikke sikkert at han holder unna for de to nordmennene på siste runden. Men han treffer på første Arne Pfeiffer. Han en konkurransemann. To nede. Tre nede. Da blir det et kjør mot alle hvis han treffer her nå. Og han skyter fullt. Han skyter så raskt, og Arne Pfeiffer har en sjanse til å vinne VM-gull fortsatt. Han kommer til å få et solidt forsprang mot Johannes Dale her. Blir det på halvminutt, han skjøter jo så raskt. Du verden for en prestasjon. Han så jo helt kjørt ut, Arne Pfeiffer, men nå leder han med 32,8 sekunder. Og det bør gi nye krefter. Da han på offensiven igjen mot Johannes Dale. Ja, men han gikk veldig kontrollert og rolig inn da, for å ha gode bein å stå på, at han virkelig roer seg ned. Ja, I så fall det et mesterstykke det han gjør her, å kjenne sin egen begrensning og sin egen kropp så godt, at han timer det inn og skyter en så rask og feilfri serie. Det I så fall en enorm prestasjon av Arne Pfeiffer, hvis det der var kalkulert. Og hvis han nå har krefter til å holde unna for Dale på den siste runden,
Jeg ikke 100% sikker på at han har det. Nei, det blir spennende å se da. Han tappte jo Dalen litt på slutten der, og Teufel jo god når det virkelig gjelder da. Dala for eksempel slått Jacques Lam med et halvt minutt på den siste runden. Han har slått Ponselomma med 33,4. Ja. Det ikke små gutter, så Pfeiffer må faktisk opp her for å klare det med 33 sekunder, men jeg gir tyskerne en veldig god sjanse. Han, men jeg gir ikke tyskerne noen sjanse mot Sturla Holm-Lægreid, dersom Sturla Holm-Lægreid nå går inn og skyter fullt. Da blir Sturla Holm-Lægreid verdensmester. Det min påstand, og det står jeg inne for. Så får vi heller ta kritikk for dårlig oversikt etterpå. For et øyeblikk. Tidenes komet i internasjonal skiskyting. Nå kan han bli verdensmester også. Det er bra, midt i. Midt i. Og midt i. Midt i. Yes! For et øyeblikk, for en fantastisk idrettsutøver. For et hode han har, Sturla Holm-Lægreid. Han har bare stormet inn i verdenscupen, blitt en stjerne, og nå blir han verdensmester. For en fantastisk prestasjon. 40 sekunder til Pfeiffer. Ja, det helt enormt å se hva han gjør, altså. Det 20 perfekte gjennomførte skutt i dag, altså. Det ja. Alt tyder på to norske medaljer til Dale og til Lægreid, men det blir Lægreid som tar gullet. Ja, Reft skjøter bra, da. Han skyter bra, men han 2,22 bak. Ja, han det, da, men... Litt en treff. Det nettopp det at de fleste har bommet en gang, så får vi skaffe oss litt oversikten her etter hvert. Artem Prima fra Ukraina går veldig bra, og sånn tidsmessig så kan han blande seg inn, men han har jo ikke siste runden til Dalle, ikke sant? Selv om han skyter 20. Nei, den har ikke det. Vi kan ikke sitte og late som det er spennende, for det det ikke. Kalili fra Russland. Ja. Han må vi skrive om. Har han 2-0'er? Jo. Ja. Startet med 96. Ja. Men han ingen trussel mot Sturla Holm-Lægreid, for han minuttet bak. Men mot Dale, kanskje. Ja. Benedikt Doll. Han skjøt bare to bom i dag, og det var på de to første seriene. Han kunne virkelig vært med og kjempet her, med litt bedre skyting. Men foreløpig i femteplass. Jeg tipper han ganske fornøyd med det etter den dagen der. Oi, oi, oi. For en dag. Ja, vi skal følge siste runden til Pfeiffer og Lægreid, og så skal vi se om det blir sølv eller bronze til Johannes Dahl i dag. I starten. Du, bare... Altså, siste runden til Pfeiffer, det jo ikke avgjort enda om det blir sølv eller bronze. Nei, alt kan skje, ja. Så kanskje vi kan vente til han har gått til mål, eller? Går det greit? Ja, jeg kan. Men, ta det nå, du, Malin. Eller, nei, vent da. Skal vi se, nå har vi Johannes Dale her. Gratulerer med et fantastisk renn, Johannes. Og det som tyder på at det blir en VM-medalje. Hvordan har du det? Nei, jeg håper virkelig det blir en VM-medalje. Hvis det liksom skal bli en fjerdeplass eller noen i dag, da skal jeg innrømme at jeg blir litt skuffet. Jeg har ikke så skuffet på sprinten, men i dag så føler jeg et godt skiskytterløp. Så... Jeg håper veldig på medalje, selvfølgelig. Og alt tyder på det nå. Ja. Fortell hvordan det var å gå her i dag. Jeg var veldig godt forberedt. Jeg hadde lagt en god plan med Harry Lusinger i forbundet og analysert løypa her veldig sterkt og følte jeg la til et veldig fornuftig løpsavlegg. Så jeg tror vi la en veldig god plan og åpnet fornuftig og klarte å gå fort på mellomrundene uten å bruke for mye krefter, så jeg hadde masse krefter på siste runden. Så det er et av mine beste skiskytterløp, rett og slett, fordi det var veldig fornuftig godt, så det er jeg kjempefornøyd med. Ja, fortell om den siste runden. Du går jo altså et halvt minutt fortere enn Emilie Erschaklær på siste runden. Ja, som sagt, så gikk jeg veldig billig på de første rundene, og følte ikke jeg brukte så mye krefter, men jeg fikk gode mellomsekunderinger, så da gadde jeg ikke å skru opp farta heller. Så da hadde jeg masse gått på siste runden, og jeg går veldig jevnt fort på siste runden, og det det som skal til på en 20 kilometer. Da får man en bra slutt i også, så det er vanvittig deilig å få til skytinga, ikke minst, og kjenne at man gjør et godt skiskytterløp, fordi det her er et bra skiskytterløp. Hva vil en individuell VM-medalje bety for deg? Nei, det ville vært helt fantastisk. Det ikke sikkert jeg begynner å grine like mye som jeg gjorde på min første seier, men jeg merker jeg blir litt rørt hvis det skal bli en medalje i dag, fordi det har jeg har så lyst på det. Det har liksom vært litt sånn bob-bob hittil i mesterskapet.
Men når jeg får til det her, så det jævlig deilig. Så det ingenting som hadde jeg gledet meg mer. Fortell litt om den jobben som ligger bak. Nei, det mye jobb. Det jo... En ting jo den sommertreningen som det jeg synes vi moro, men det, vi offrer mye tid med venner og familie, og jeg føler meg som en veldig seriøs skiskytter, og jeg føler jeg tar de valgene som skal til for å gjøre det bra, og det jeg veldig, veldig godt fornøyd med, og synes jeg superstas, men det mye offring selvfølgelig, men det det som gjør det enda deiligere på sånne dager som det her, så da, alt slitet selvfølgelig verdt det. Og nå skal vi etter hvert ta imot Sturla i mål her også. Ja, det et godt løp, så han tar gullet. Det gjør han. Han gjør det, men Dale tar medalje, og jeg tror det blir bronse, for Pfeiffer hadde tapt 11 sekunder, som mye. Men vi vet at Dale stoppet litt opp helt til slutten, så han klarer nok ikke 28 sekunder til. Ja, han gjør ikke det, tror jeg. Men likevel et fantastisk løp. Leitner får et tilleggsminutt til her. Mange gode løp her. Rastogojev må vi følge litt med på. Har han vært inne tredje gang? Nei, kan ikke ha vært for 93 inne her nå, så er han 94. Ja, for han 15 sekunder bak Dale etter to skytinger. Sturla Holm-Lægreid, 29 sekunder til Arndt Pfeiffer her. Perfekte løp av Sturla Holm-Lægreid. Taper 10 sekunder til Pfeiffer. Det var veldig mye da. Oi, har han fått det da? Da har han fått det. For, da har han tapt 21 til Dale. Han ser ganske tung ut der nå da. Men ja, det to løyper innatt her altså. Eller det jeg som sitter og løper? Jeg gjør ikke det. Ja, han har ikke tatt 21 da, det var litt mye, men... 96 Kalili inne her på liggende nå på tredje skytting. Det interessant. Et 0-9 bak inn. En god skytter. Ja, foran Dale, men han har... En bom på dette tidspunktet, Johannes Dale. Treff venstre. Ny treff venstre. Og Kaldili. Ja, fullt hus. Ja. Bra skyting av Artem Prima. 19 treff ut på en 9. plass. Og så kommer Kaldili her da, med sine tre fulle hus. Da er han foran Johannes Dale, som dere ser. Dale skjøtt fullt på siste, og er verdensmester i siste runder. Så jeg tror nok ikke det skal holde for russeren, men all den tiden han foran, så må vi jo... Følg med på hva Kalili finner på. Ja, han har fått et bra løft. Han var jo totalt overtrent her i november, og vi har ikke tatt ut på noe World Cup, men tydeligvis funnet i formen at det gikk jo bra i EM, blant annet. Rastogojev, han fikk to bom nå, og en bom til. Han hadde en fra før, ja. Og da er han borte i kampen om en toppplassering. Det blir Sturla Holm-Lægreid som blir verdensmester, og han skal vi snart ta imot. Og hvor skal vi begynne når vi skal beskrive denne skiskytteren Norda Lunde? Nei, det jo det største på seg som har skjedd i norsk skiløsning noen gang, komme opp derfra. Ikke være aktuell for noe som helst, komme rett inn i verdensgruppen i fjor og ta steg av hele veien. Ja. Han helt suveren. Ja, fantastisk. Her Arndt Pfeiffer, en annen stor skiskytter, en mesterskapsløper. Det har buttet for de tyske herrene så langt, men her kommer medaljen, og den kommer til Arndt Pfeiffer. Gode gamle Arndt, han sikrer seg det som vi tror blir et sølv til slutt, for han slår Dale her. Holder unna med 24 sekunder. Ledelse i mål for Pfeiffer med 20 treff. Det kan jo knapt gjøres bedre, men det en som går fortere. Og han heter Sturla Holm-Lægreid. Ja. Han kommer her. Kommer der, ja. Og han han i trøbbel? Nei, det ikke så langt til punktet, men han taper mye, altså. Han har fått det skikkelig på siste runden, Sturla Holm-Lægreid. Han må stå på beina nå. Han har fått mer tidstrøbbel enn jeg trodde han skulle få. 22 sekunder har han til Arndt Pfeiffer på dette punktet. Prøver å være sindig, Per Arne Botnan, i sin sekundering. Det ikke helt ferdig ennå. Det fortsatt et tungt parti igjen. Han har tatt inn nesten halvparten av forspranget, Arndt Pfeiffer, til det punktet der. Godt fornøyd, Arndt Pfeiffer. Han skal ikke ryke på slutten, det kan ikke gjøre det. Nei, det kan ikke gjøre det, for nå var han jo på siste punktet der, og det er jo en utforbakke, liten bakke opp, og så den der kuren rundt og snur 180 grader. Bare plutselig...
Johannes, det ser lovende ut med tanke på norsk gull her I dag nå. Hva? Det ser veldig bra ut. Og det, ikke til deg riktig nok, men hva kan du si om det Sturla presterer her? Ja, det jo perfekt skiskytterløp. Det 20 treff på normalprogram, og vi stod der alle tre guttene og så på han på siste skytinga. Da satt her jeg liksom bare, hvorfor han bedre her I VM enn han på trening? Og når du klarer det, få ut ditt aller beste når det gjelder det, og da, det det som så rått med Sturla. Og her kommer Sturla Holmleigreid, og det den siste flata før han kjører inn til mål. Han kommer vel til å bli verdensmester, men han helt kjørt som Dale var på dette tidspunktet. Han har et halvt minutt på seg akkurat der for å klare tiden til Arne Pfeiffer, og da det bare denne kjøringen inn. Og så det bare å nyte hvis du klarer det. Han helt utslitt, Sturla Holmleigreid, men nå han verdensmester I dette øyeblikk! Gratulerer med dagen! 17 sekunder. Det var godt å ha litt å tære på, men nå tidenes gjennombrudd I skiskyttesporten komplett, Ola. Ja, det det absolutt. Det helt ufattelig at han klarer dette her. Det sitter 20 treff helt uberørt, virker som. Og 20 gode treff, og den farten han til løpet I dag fikk det litt tungt på slutten, men meget, meget imponerende. Han det største gjennombruddet I skiskyttesporten på herresiden siden Tarjei Bø. Og han ble verdensmester for 10 år siden, og 10 år etter så det Sturla Holmleigreid som klarer det og blir norsk verdensmester på 20 kilometer. Og han føyer seg inn I rekken av store, store navn. Det ikke ofte Norge klarer å vinne, men I dag klarte Sturla Holmleigreid. Han verdensmester, kort og godt. Et fantastisk godt disponert løp, altså. Det må jeg se. Ja, da det klart, Johannes. Det blir norsk gull I dag. Hva betyr det her for laget? Det veldig masse. Vi håper jo hver enkelt en av oss at det blir oss selv, og hvis det ikke blir en selv, så håper en at lagkammeraten lykkes. Og I dag så har vi både de to unge Dale og Sturla på en nåtsvis første og tredje plass, og de nok I fyr og flamme, og det blir farlig å møte deg på hotellet etterpå. De kommer til å ta styringen. Hva det som imponerer deg mest med disse 97-gutta? Ja, sier det. Det noe, den 97-årskullet I Norge, det ganske bra. Og det de som leder an og slår igjennom her nå I VM etter mange gode enkeltresultat I verdenskuppen, så det I mesterskap det gjelder liksom. Og der viser de seg nå fra sin aller beste side og får velfortjent Sturla 20 treff, går I normaltrøya og vinner både normalkuppen og VM-gull samme dagen. Og Dale tar også sin første mesterskapsmedalje etter et solid løp. Så jeg ser jo selv at jeg måtte heve meg opp på 20 treff I dag for å vinne. Og det hadde ikke jeg mulighet til dessverre. Og da må jeg ta til takke med en femteplass eller hva det blir til slutt. Ja, hvor fornøyd du med en slik plassering I et VM? Nei, det jo medalje det går for, og det var det som jeg hadde veldig tro på at jeg faktisk skulle klare det I dag. Og så synes jeg at det et kjempebra løp. Jeg blir utfordret litt I løypa I dag, men jeg offensiv og synes at jeg leverer en kjempebra prestasjon på skytinga. Og så ser jeg ganske klart hvor jeg bommer på stående, og det litt sånn, ja, det litt dårlig når jeg var I sniper-modus på en måte. Så det var igjen veldig masse bra. Jeg på riktig vei, og derfor sitter jeg med positiv følelse, selv om jeg ikke sitter hjemme med medalje. Takk, Anders. Andre Maravets, han alltid god på 20 kilometer, og her han skutt 19 treff, og inn til en foreløpig 9. Plass. Det var nok det beste han kunne håpe på I dag. Jeg har skjønt han kunne skutt 20, da ville han vært nummer 6. Det godt løp av han, altså, som ja. Har vært så mye trøbbel. Men, ordentlig løp av Dale, eller? Helt fantastisk løp. Jeg så starten på VM her, han slet veldig på standplass, og så skyter 19 treff her nå. Den siste stående han så helt imponerende gjennomført. Store rullgardin gikk ned på siste runden for Dale. Han skulle ha medalje og brant til, og imponerte voldsomt. Men Pfeiffer skjøt 20, og for en mester Pfeiffer var... som roet inn til fjerde skyting. Det så litt slitent ut. Her ser vi bilder av det. Dette tror jeg den runden jeg snakket om. Men han hadde disponert han. Og med 20 treff, rask skyting også, så satt han press på Sturla Holmleigreid, som kom til slutt av favorittene.
Men det var altså ikke snakk om å bomme for Stulla, som har to seire og en andre plass på 20 kilometer I år. Dette et fenomen, altså. Denne fyren her et fenomen. Ja, han helt fantastisk også. Den siste stående serien, altså, han bare går rett på, slutter bare sånn fantastisk rytme, og det fem gode treff, altså. Det ikke nervøse helt tatt. Ja, vi var live tidligere I dag, Lunde, og da sa du at du trodde Johannes Tines Bø vant, og jeg sa jeg tror enten Sturla eller Johannes Dahle vant. Ja, men du Har du noen kommentar til det? Nei, du har blitt en stor ekspert nå, Andreas, jeg roer meg helt ned. Det bare å spørre deg om det videre heretter. Det kalles flaks, men det verden så gøy at ung gutta kommer opp og viser seg fram fra sin aller beste side, og fortjent også at Dahle får en medalje etter den fjerdeplassen på sprint. Det jo fantastisk om Norge med 97 år, med gull og bronsje her, og de virkelig, nå får jeg ta gamle gutter begynne å jobbe litt hardere, skal de ha noen sjans, før det var litt stygg åt dem. Ja, ja, det kan du si. Ja, for det et fantastisk nivå, og de fullstendig uredde på trening. Ja. Utfordrer alle. Men vi venter vel på 96 Kalili, Andreas, som... Har sjansen på en grei plassering, har han ikke det? Jo, han har sjansen på en absolutt god plassering, han. Seppele, som inne nå, også har sjansen på en god plassering. Finnen, som står på skive 19. Ja. Kalili såpass mye bak Dahle at det ingen trussel I det hele tatt. Med tanke på medaljene. Oi, der smalt det, gitt. Ja. Ny bom, ser vi. Da kan du fortelle hvem som ble verdensmester her for 20 år siden, sist det var VM I Pokljuka. Da fikk du et sjokk. Ja, det var finsk. Ja. Ja, det var Poronen. Paavo Poronen. Ja. Og den, ja, jeg skal ikke si noe mer om denne statista der, men det var svært overraskende. Ja. Den pallen der. Åttende plass til Prima I mål her. Her helt magisk her. Det en drømmedag. Ja, så deilig. Og du har en spesiell ski I dag? Nei, det gikk på noe samme jeg har gjort til, men det litt annet før. Ok. Forhånden litt bedre, så ja, alltid hatt super dag. Du ikke sliten lenger? Jo, jeg kjempe sliten. Jeg tatt noe masse for sliten, men jeg måtte feire litt da. For en herlig fyr. Her står Said Karimulla Kalili, og han kan... Havner blant de 10 beste I dag, og han gjør dette bra. Litt treft her. Og midt I. Og treff høyre. Og midt I. Ja, fullt hus og 20 treff. Og det fantastisk skyting av Kalili, som halvt afghansk. Derfor det flotte navnet. Og dette blir jo virkelig en topplassering av Said Kalili. Sendingen fra VM Skiskyting sponses av Ris Bilglass, skifte og reparasjon av bilglass. Hørmann, industri- og garasjeporter. Og rørleggekjeden VB. Helt da. Det to tilleggsminutter han har totalt? Ja, det det. Og på 17. Plass, så formen heller ikke all verden, tydeligvis. Nei, for en dag. Det bare å si det. Vi hadde jo litt håp om at det norske laget kunne være med. Og så ender det slik. Sturla Holm Lægreid på topp etter 20 treff foran Arndt Peiffer. Johannes Dahle 40,9 sekunder bak på en tredjeplass og tar bronse. Fiomaye og Tines Bø på plassene deretter. Ja. Ja da! Ja da! Ja da! Ja da! Ja da! Syk, Frode! Han blir verdensmester! Ai, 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 ai. Gullfest her I studio. Vi har onkel Harald Tingnes, det tar jeg Bø og Johannes Tingnes Bø. Men I dag onkelkongen Frode Kippe, onkel Frode Sturla Holm Lægreid verdensmester. Gratulerer, Frode! Jo, takk. Jeg jo sindig fyr egentlig, men jeg kjente det der, altså. Den siste stående der, den var nervepirrende. Men fy fader han leverte, altså. Det var imponerende. Hvordan var det å se det her, da? Ja, helt rått, altså. Jeg tenkte den siste stående, jeg kommer til å bli tøff, men da bare boom, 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 rett ned.
Det var helt vilt. Fy fader, det imponerende. Så det var, ja, det fortjent. Hvordan blir juleselskapet nå som du skal slå I bordet med cupgull og han skal komme med VM-gull? Nei, nå skal jeg servere en ribbe I alle årene fremover, så ikke tenk på det. Men du ser jo hva han har skigenene fra. Du sto jo som en skihopper der. Du har jo hoppet langt på ski også. Ja, du har gjort det da. Men det egen prestasjon, så det ingen I familien som har matchet før nå. Du har fått litt meldinger og snaps og diverse I løpet av løpet her også. Hvordan står det til med familien til Sulvian? Jo, det engasjert familie. Jeg tror alle her I taket nå jubler og fester og har det gøy. Jeg har fått noen snapper på det, så det god stemning I ulike hjemmene nå. Så det skal det være. Dette ikke dagligdags. Ikke dagligdags I det hele tatt. Gull til Sturla Holm Lægreid. Bronse til Johannes Dale. Emil Hegle Svensen har kommet inn I studio. Emil, gratulerer så mye med gull til Norge. Endelig individuelt gull på herresiden I dette mesterskapet, Emil. Ja, det var helt fantastisk og en vanvittig prestasjon av Sturla. Så det har aldri skjedd noen som så lite påvirket av nerver på den siste stående. Det var helt rått. Du har tatt en nærmere titt på løpet til Sturla I dag, har du ikke det? Ja, jeg har gjort det, og jeg har jo dratt ut av siste stående serien til Sturla. Skal vi se om vi får den opp, eller skal vi bare feire gull I resten av dagen? Gullfest overalt her kommer Emil. Ja, vi må jo bare se på den stående serien her. Som sagt, altså, det ikke et spor av nerver. Skuddene sitter I liggende blinken. Siste var litt utenfor liggende blinken, men ja, som sagt... Ja, noe av det råeste jeg har sett. Helt fantastisk prestasjon. Du sier at du aldri har sett noen komme så avslapp og rolig inn på den siste stående på normal. Hva mener du med det, Emil? Nei, det meste jeg ser når han står og skyter, det har jo skjedd noen serier I mitt liv. Da, og, jeg må jo si at det enormt imponerende det han viser. Null tegn av nerver. Han gjør egentlig nesten akkurat sånn som på trening. Så hva den gutten der laget av, han må ikke ha... stress eller følelser I kroppen over hodet, så det var rått. Hvordan opplever du konkurransen her, ellers denne normaldistansen I Pokljuka? Det var sinnssykt spennende. Altså, Renju levde jo fra start til mål, og egentlig alt det som vi ønsker av en sånn VM-konkurranse. Og så begynner vi jo nesten å gå tomme for komplimenter til Sturla Holm Lægreid her, men altså, dette en fyr som har slått igjennom denne sesongen, og nå går han rett og tar VM-gull på normaldistanse I Pokljuka. Det gjør han, og ja, det var helt enormt. Altså, kom til VM med det favorittstempelet han faktisk hadde på den øvelsen her, og innfri det. Det skal litt til å være I den alderen han . Han kommer inn til VM og har vunnet, vet han har muligheten, har uttatt selv at det her det løpet jeg har størst sjans på. Men ja, det innfri på den måten her, det... Ja, jeg nesten ikke får frem noen flere ord nå. Ja, men altså, jeg må prøve å prøve flere ut av det, fordi altså, vi visste jo at Sturla Holm Lægreid var en fantastisk skytter før denne konkurransen, men likevel det nivået han viser her, hvordan vil du beskrive det nivået Sturla Holm Lægreid holder på standplass? Ja, det nesten rart, men jeg tror nesten aldri har skjedd noen som så god når jeg sitter og ser på når han skyter, så jeg føler at det nesten null tvil på om han kommer til å skyte fullt. Det skjer liksom på de andre når de skyter at ja, her kan det på en måte gå litt galt utover I serien, men nei, det er en helt egen måte å skyte på, rett og slett, som jeg aldri har skjedd før. Han den beste skytteren vi har sett på norsk landslag I skiskytting? Ja, det tror jeg nesten. Det I hvert fall helt der oppe. Men hva det du mener du sier at du ser, det ser ikke ut som han har noe tvil, hva mener du med det? Jeg synes Børsa ligger så I ro, og han viser ingen tegn. Du ser på de andre, når det drar seg til, at da kan du se litt at de har noen rykninger I kroppen og litt sånn. Men her ser du det. Det helt dønn I ro. Vi ser skytetiden hans her også, Emil. Ja, og det jo sånne skytetider som man drømmer om på kanskje sprint og jaktstart, men her leverer han det også på normal. Og det viser jo også at han har en sånn maskininnstilling til den skytedelen. Han ikke preget for 5 øre, så... Ja, for det er 0,3 sekunder forskjell da, på serie 2 og 4 her, og som onkel Frode sa på siste serie, du skyter for fort, altså det gikk unna på siste stående der, når han vet hvor god sjanse han har på gull. Ja, ikke sant, men da det jo så imponerende at han faktisk gjør det på sin egen måte. Han har trent på det her, og han skal ikke være den som safe. Han går på og gjør det på sin måte. Jeg synes det
Det står respekt av det Sturla har gjort. Han virkelig en egen type skiskytter, og her får han jo hyllest av en annen brukbar skiskytter også, så det på sin plass. Marte er forkaden regjerende mesteren som nå må gi fra seg den tronen til Sturla Holm Lægreim. Vi må ikke glemme Johannes Dahl her heller, Emil. 97-årgangen sterk i dag. Det blir bronsemedalje til Johannes Dahl, hans første individuelle VM-medalje. Hva har du å si om hans løp i dag? Det veldig artig at ung gutta innfrir i dag når brødrene Bø fikk noen bom for mye, så innfrir ung gutta i dag, og det var perfekt start på uke to i Fantastisk normaldistanse for Norge. Det ble gull og bronse. Malin har med seg gullvinner Sturla Holm Lægreid i Pokljuka. Sturla Holm Lægreid, du verdensmester. Hvordan har du det nå? Jeg har det så utrolig bra. Jeg har lyst til å sende en takk til mamma, pappa og hele familien sitt hjemme og heier for den jeg går til dere. Klarer du å forklare hvor mye det her betyr for deg? Nei, det vanskelig. Jeg har hatt en så fantastisk sesong, så å krone sesongen med å være verdensmester på normal, det er toppen av kransekaka. Jeg vet ikke hvordan jeg skal sette ord på det. Men du, fortell på standplass der. Emil Egle Svensen sier at han har aldri sett en utøver med så lite nerver på siste skyting. Hvordan hadde du det egentlig? Jeg fikk litt tanke på veien til skytinga, men det en situasjon jeg har øvd på så mange ganger mentalt, og jeg satt meg selv i den situasjonen med meditasjon og visste akkurat hva jeg skulle gjøre, så ja, det kan jeg takke de titals timene jeg lagt ned i senga med meditasjon. For det mye jobb bak det gullet her. Ja, det var vanvittig mye jobb. Og nei, det er helt utrolig å bare ta en medalje i det hele tatt. Det helt sykt, men gull, det liksom, wow, liksom, ja. Men du har jo noen seire fra før denne vinteren. Likevel, altså, hadde du trodd at du skulle stå her med et VM-gull? Nei, jeg vet ikke helt. Jeg hadde ikke helt den inngangen på mesterskapen jeg skal håpe av, men ikke så god langrennsfart, så jeg hadde egentlig ikke troa på medalje i dag, men ja, jeg fikk veldig gode meldinger ute i løypa i dag, og hørte jeg gikk fort i starten, så da var det bare å prøve å holde tempo oppe, men litt tungt på siste runden, men det var akkurat nok til å ta gull i dag. Ja, fortell om den mentale fighten på siste runden der. Nei, jeg visste jeg hadde 40 sekunder på Pfeiffer med lik skyting, så jeg tenkte liksom dette skal gå, men så hørte jeg på neste måling at jeg var 30 sekunder foran, og plutselig 22, så jeg skjønte at dette her absolutt ikke ferdig, og jeg måtte bare jobbe, så nei, det var skikkelig tungt, men jeg er glad jeg gjorde jobben. Ja, var du redd det skulle ryke på? Ja, jeg var kjemperedd. Det er et parti ute der som jeg vet jeg taper litt sekunder på, og i dag var det der jeg skulle gå alt jeg kunne, og da tappte jeg mindre sekunder kanskje akkurat der, og kanskje var det som gjorde at jeg tok gullet. Og hvor sliten var du da du kom i mål da? Ja, jeg hadde heldigvis et kraftbrøl, altså jeg kunne feire litt, men nei, det var en anstrengelse. Vi går jo fem runder ganger 4 kilometer, og det er skikkelig tøff øvelse, så jeg skal bli godt med noen rolige dager nå før neste renn. Og du begynte å intervjue her med å takke familien din. Vi hadde din onkel, Frode Skippe, i studio hos oss. Han jublet jo mer etter ditt fulle hus på siste skyting enn da han vant cupgull selv. Det engasjert familie du har? Ja, absolutt. De har backa meg hele veien, og jeg har hørt at onkel Frode skal være i studio i dag, så det er skikkelig kult. Hei, onkel. Oi, håper det er kult å se på. Så nei, familien som sagt de viktigste støttespillerne for meg, og uten dem så hadde ikke jeg vært her i dag. Jeg tror han absolutt synes det er veldig fantastisk å se på deg, Sturla. Nyt dagen og gratulerer så mye. Tusen takk. Ai, ai, ai. For en gullvinner Norge og dette verdensmesterskapet i Pokljuka har fått. Frode, hvordan var det å se nevøen sånn her? Nei, det var blitt rørt nesten av det. Jeg vet hvor mye det betyr for han. Han har trent for det her. Og når du ser Furkadde, gratulerer han etter løpet der, og vet at han har vært et stort forbilde for han i mange år. Og nå lever han på det høyeste nivået. Fantastisk bra. Og måten han har bygd opp karrieren sin på, fra på en måte være en som sleit litt på skytingen en periode, og så fikk han en sykdomsperiode på 7-8 måneder med kyssesyken, og terpa skyting i måned på måned på måned, uten å få utløp for fysikken sin. Og da greier å bruke det tilbake når han kommer tilbake igjen, er jo helt, helt vilt. Så nei, han har stått på, så litt smårørt av den prestasjonen der. Det var ja, helt ubeskrivelig. Ja, det skjønner jeg. Når skjønte du at Sturla kunne bli verdensmester da? Nei, jeg har vel egentlig tenkt at det er knallhardt. Jeg har jo sett hva som skal til for å bli det. Hvor gode prestasjoner skal gjøres, så klart.
Jeg har visst at han hatt det I seg, men klart han hatt litt motgang opp igjennom han også, men han kom heldigvis, fikk heldigvis sjansen I fjor, fikk mulighet på landslaget, eller på til å gå verdenscup, leverte, ble tatt inn på landslaget så vidt. Og jeg skjønte når han ble tatt inn på landslaget, så visste jeg da å komme med de beste gutta, fikk trent med de beste gutta, fikk matchet seg bra, og det miljøet de har med brødbrødrene, som jeg vet brødbrødrene som fantastiske gutter, som har tatt den imot på en fantastisk måte, tror jeg. Så da visste jeg at han kom til å levere, men at det går så fort som det her, det trodde jeg ikke. Nøvøene dine har jo fortalt noen historier, Harald, om hvordan det var da han, ja. Han ble med I verdenscup-sirkuset. Jeg måtte høre noen sånne fun fact-historier med dem, fordi at de var jo helt forbløffa her I starten av sesongen når de skulle reise til Kontiolahti, og der stiller det en mann opp uten bukser. For han hadde regnet med at han skulle få utlevert sponsortøyet, og det var litt sånn, det var de litt seine med å dele ut, så han hadde ikke bukser å reise med til Kontiolahti, så han tok på seg da stilongs, shorts, og så går det en måned, så kommer han da som millionær, sånn han har blitt, han kommer til Oberhof med nye bukser, og da han helt konge der, for han har klart å kjøpe seg bukser selv. Men jeg skjønte han kanskje ikke stil- og ikonet. Nei, altså, han jo også lite forfengelig sånn sett, det bryr seg nada om, tror jeg, så han kan jo gå I hva som helst, tror jeg, det koster ingenting, så det forinner meg ikke det. Men det fascinerte ved det hauet hans, for han snakket om at han bruker veldig mye, vi lurte på hvordan han klarer å blokke ut dette her, og klarer å skyte fullt av meditasjon. Ja, han har brukt mye tid på det. Jeg har jo ikke noe kjennskap til det selv heller egentlig, men han får godt utbytte av det, og jeg tror det sikkert mye å hente på det. Han har terpa på den biten der, så han får det til å fungere for seg selv, og det sikkert mange som har gått av det, men han har virkelig gått inn for det, og det har han jo lykkes med da. Vi snakket om det før konkurransen I dag, Frode, at når det kommer til seriøsitet, så Sturla I noen ligaer over deg som toppidrettsutøver, men likevel, hvordan har deres samtale med idrett vært? Ja, når vi møttes, så jeg jo nysgjerrig på hvordan han trener, og hvor mye han legger I det. Og jeg ser at han, fra mange år tilbake, så liksom planlegger jo dagene helt nøye hele tiden. Hva skal jeg spise? Når skal jeg spise? Når skal jeg trene? Altså, han har en rutine der som urokkelig. Da. Sånn skal det være, og det følger han. Og han slunter ikke unna noe som helst, da, som lett å gjøre som en lagidrettsutøver som kan komme unna med litt, men han vet at for han så må han gjøre det som skal til, og han tror han reflekterer mye over det han har gjort også hele veien, hva funker ikke, og brukt tid på det, og nå har han liksom funnet den veien som bra for han, og det artig å se at det gir resultater, det tror jeg han veldig godt fornøyd med. Ja, det resulterte I gull I dag. Johannes Dahle tok en imponerende bronsemedalje. Jeg må være så ærlig å si det. Jeg trodde ikke det. Johannes, nå det helt klart blir bronsemedalje til deg. Hvordan føles det? Det er veldig deilig. Og jeg merker at jeg blir litt rørt når jeg fikk hit Sturla en klem og gjøre et så godt løp her. Jeg trodde kanskje ikke jeg skulle begynne å bli litt tårevått I dag, men jeg merker jeg blir det likevel, for det er en drøm som går oppfyllelse, og da blir det fort sånn. Ja, det ikke så rart det. Og du snakker om at du ga Sturla en klem, og dere har jo fulgt hverandre gjennom hele karrieren. Fortell om hvor hardt dere har jobbet sammen. Ja, jeg og Sturla har jo kjent hverandre hele siden vi begynte med skiskytting omtrent, og vært på utallige renn sammen, og kretsløp og full pakke. Og vi har liksom tatt alle stegene sammen opp på juniorlandslaget og trent der, og nå kom jeg et år før han på litelaget, men han følger et år etterpå, og så pusher vi hverandre sammen, og vi bor I samme gate på Lillehammer og naboer, og så vi ganske tett på hverandre, kan du si, og at vi liksom skal stå her og dele pallen I et verdensmesterskap, det jo egentlig bare helt vanvittig, så det er sykt kult. Ja, kult med 97 gutta på pallen, de ja, som herger. 97 kulle herger her. Vi unge gutta klarer å levere en bra løp, og da viser vi at vi kan, så det synes jeg er sykt stas å vise det. Du går jo et helt fantastisk renn, og Sturla skyter 20 treff. Hva kan du si om det å liksom stå på standplass med de nervene som I et VM? Nei, det liksom, Sturla gjør et fantastisk løp, men han går fort I dag og skyter 20 treff, så det liksom ikke så mye å gjøre med det. For min del så merket jeg jo at når jeg kom inn til siste skyting, at jeg visste at jeg kunne gjøre det bra, fordi jeg fikk gode mellomsekunderinger underveis, og jeg visste selv om 19 treff, da vet man at det kan bli bra med god langrennsfart, så jeg var litt spent når jeg kom inn selvfølgelig, men jeg klarte liksom å roe ned og gjøre oppgavene likevel, og da
da blir det en medalje da. Det vanvittig stas. Og hva betyr det medaljen her nå for resten av VM, tror du? Det sånn at man da kan liksom senke skuldrene litt? Ja, selvfølgelig. Altså, nå får jeg med meg en medalje på et individuelt løp, og det jo helt vanvittig stort. Så nå kan resten av VM bare gå som det vil. Jeg superfornøyd med selvfølgelig med å få med en medalje. Så jeg er ikke mer kravstor enn det akkurat nå. Nå skal jeg nyte det her, og så får vi ta resten senere. Ja, nyt den dagen her, Johannes. Du, det skal jeg gjøre. Takk. En godt fornøyd Johannes Dahle med bronsemedalje i dag. Det mye tårer på stadion på Pokljuka i dag. Det betyr mye det her. Ja, altså, sjeldent sett et landslag. Det absolutt alle griner. Altså, disse her nivåene mine har gjort, og Sturla og Johannes og alt. Men det herlig da. Det betyr skikkelig, skikkelig masse for det. Og virker som det et fint lag der det rom for sånt. Og Emil, vi ser jo også hvor mye det betyr for Sturla og Johannes at dette skjer sammen, litt sånn som vi opplevde flere ganger med deg og Tarjei Bø. Hvor mye betyr det å ha lagkammerater som også er med å levere og man får oppleve sånne ting sammen? Jo, det betyr jo utrolig mye. Altså, det gøy å stå på pallen alene også, men når du gjør det samme med lagkammeraterne, det gjør noe ekstra. Og jeg tror at de to løperne sammen har nok pushet hverandre og har vært fantastiske sparringspartnere, kanskje Sturla på skytebinden, ikke sant? Også Johannes med sin Johannes Dahle med sin ekstreme fysiske kapasitet, så da drar de litt på hverandre, ikke sant? Så det er en fantastisk kombo. Og så har vi fått en melding fra Harry Luxinger, utviklingssjef i Skiskytterforbundet. Han sier at Sturla Holm Lægreid ikke blunker en eneste gang på siste stående skyting. Hvor vanlig er det? Det er jeg litt usikker på. Jeg har ikke akkurat noe statistikk på antall blunk, men husker jeg så jo en dokumentar om Aksel Lund Svindal når han kjørte utfor. Da var det litt det samme da, med at de hadde filmet øynene hans når han kjørte utfor, og han blunket ikke i løpet av en hel utfor. Så det har jo med fokus å gjøre, at han er i bobla si, han er liksom, han zoomer aldri ut. Han er urørlig, rett og slett. Og så er det jo fascinerende å høre vinnerintervjuet med Sturla Holm Lægreid der, hvor han sier at han har sett for seg denne situasjonen mange, mange ganger og forberedt seg på den, men likevel, dette er jo en ung utøver, født i 1997. Altså, han har jo på ingen måte så mye erfaring som mange av de andre i feltet. Nei, men det virker som jeg bytte meg veldig merke i det han sier med meditasjon, da. Det er litt sånn uvanlig nesten som at han har brukt det såpass aktivt som han har gjort. Jeg brukte jo en del selv også, men jeg tror han Sturla har tatt et steg videre, og det virker som det, han har en liten forse der, så det blir spennende å sjekke hvor lenge han har den forsen der, fordi konkurrentene hører nok ryktene. Så, ja. Hva slags type meditasjonsøvelse er det man kan gjøre som skiskytter da? Nei, det er jo sånn i sånne idretter som er så marginal, så kan sånne ting ha veldig mye å si. At du på en måte har sett for deg situasjonen før, at du på en måte